Ja. 3, 2, 1. Velkommen tilbake Nordpodden, Charles Støeng. Tusen takk for det. Du, vi hadde jo en forrykende podd for ikke så veldig lenge siden. Masse tilbakemeldinger, mange lyttere. Og sist du var inne, så var det den franske legion som var på en måte egentlig hovedtema. Uh-huh. Og for dere som da ikke har hørt den podden, så ligger den da også på lista her. Men det var jo da, altså du er vervet deg som en yngre kar og tjenestegjorde 15 år i den franske legionen. Det er helt riktig, ja. Avsluttet som nestkommanderende sikkerhetssjef. Ja. Ja, i legionen. Ja, jeg var nestkommanderende på en avdeling som heter DSPLU, men på folkemunnen i legionen så kaller vi det Gestapo. Det er fremlegionens interne sikkerhetsavdeling. Ja, så da er det på en måte, det omfatter om legionære og interne ting. Ja, den har to grener egentlig. Ja. Den tilhører jo da den franske etterretningstjenesten, eller franske militære etterretning og sikkerhetstjenesten, som gjør at vi har da som oppgave å beskytte legionen. Da, kontraspionasje, sier vel på norsk. Ja. Så da er jo da alt som har med sikkerhet og nye kandidater å gjøre, alt som har med eventuelle kriminelle aktivitet innenfor legion, alt som har å gjøre da med eventuell aktivitet imot legion, det kan være journalister, det kan være kommunikasjon, det kan være spionasje, det kan være alt mulig. Har det vært tilfelle der at det er andre nasjoner som har sendt inn folk som har vervet seg i legion for at nettopp at de skal ha en fot innenfor? Det har det sikkert, nå tror jeg ikke at det er verdt. Det er ikke noe hemmelig rundt det å være en vanlig legionær. Men infanteritaktikkene våre kan du lese om på internett. Jeg tror ikke det vil være en tung investering for ikke så mye. Det vi er mer oppmerksom på er folk som vil også journalister, kanskje som verver seg for å gjøre noe sånt. Og sånne ting. Så det kan være det også, ja. Ja, det kan være det også. Eller politiske aktivister som skal da være imot at vi eksisterer. Det er jo noen som kan være imot det. Ja. Og rett og slett politiske uvenner. Og så har vi en annen avdeling da også som vi har jo mange kompetanser i legionen når det kommer til erfaring og språk og kulturelle bakgrunner. Ja, for mange nasjonaliteter var det? 145 i dag. 145. Ja, når jeg forlot så var det offisielle tallet 138, men jeg sjekket, nå er det 145 da. Så det varierer selvfølgelig litt fra dag til dag, uke til uke, men det ligger i det nivået. Mm. Der fikk jeg faktisk bare en av lytterne jeg pratet om her på gata, han lurte på om er det noen nasjonaliteter som utpeker seg, sånn, det er mer av, altså sånn er det overvekt da? Ja, det som skjer, vet du, er jo at legionen er ofte et speilbilde av verdenssituasjonen. Så hvis vi, de fleste her som lytter av det her, det vil jo være mer om den nyere situasjonen, men vi kan jo ta en røst at etter 2. verdenskrig så var det masse tyskere som vervet seg selvfølgelig. Etter de forskjellige kolonikrigene så tok vi jo inn da portugisere etter kolonikrigene for Portugal. Etter krigen i Falklands så var det mange engelskmenn som tenkte at det her var moro, forlot den britiske armeen og vervet seg i legionen. Ved fallet av muren og da kommunismen, Sovjetunionen og Østeuropa, så ble vi jo invadert på 90-tallet av dem som kom fra Østeuropa og det forinværende Sovjetunionen, Kazakhstan, alle de her republikkene. Vi har alltid hatt en liten, men stabil interesse fra, de er veldig motivert, folk fra Korea, fra Japan. Vi har alltid hatt en stabil flow, sier vi. Ja. Ja. Av mennesker som kommer, som prøver seg, så vi har ganske mye av dem som kommer. Siden britene sluttet å verve det de kaller for gurka fra Nepal, ja, så har vi fått nå en i de senere årene, det er etter at jeg har gått av, men det er jo da i senere årene, nå har vi en del folk som kommer fra Nepal også, som er på stykkene. Så Gurkha-kriget var kjent for å være noe ordentlig hardinger. Ja, så nå tar vi det. Og det gjør jo at Fremlegionen alltid har et speilbilde.
av verdenssituasjonen. Og dem jo som, hvis jeg husker rett, jeg leste det her om dagen, så det sånn, ja, 40% Vesteuropa og ja, 25% Østeuropa og 15 Asia, 15 Afrika og 15 Latinamerika og Amerika. Mm. Sånn, jeg vet ikke om det gikk helt opp det der, men det sånn ungefær. Ja. Sånn blir det. Men du vet, alt det her blir programmert inntil bare å tenke fransk og vårt system, og den blir fransk tänkande och fransk fungerande eller legion tänkande och legion fungerande inne så den så så om du kommer från Gurkaland eller om du kommer från en annan stad I Europa så det har egentligen inte tid för på slutet av samlelinjen så är det en legionär. Ja, vi blir banka in I ett system som gör att vi fungerar på samma måte och tänker på samma måte. Och det är ju intressant att se på att vi har 145 nationaliteter. Och som jag jobbar I så Kristiansen som jag ser då vi har inte någon rasismproblem. Nej. Nej. Är tänker du att det är rasism är bara sån ett sånt samhällsproblem egentligen att det ligger egentligen I genen våres. Ja, jo det ligger helt säkert I genen våres. Och där det är där många västliga samfund fejlar I integreringen är att varför har vi ett rasismproblem I legion för det rasismen kommer fra på engelsk skriver in-group, out-group. Det ikke snakk om farve, eller, det vi og de andre. Ja. Ja. Og hvis du vi, ideen jo at ha et vi, det jo når vi bygger en gruppe, når vi bygger et samhold, når vi bygger en stat, en nasjon, et fotballlag, en armé, så har vi alltid noe som det vi. Men for å få et vi, så må du ha de andre. Ja. Alle kan ikke være med, dessverre. Nei. Du må ha de andre for å kunne lage et vi. Du må ha en felles fiende. Ja, ikke fiende, men du må ha noen andre. Du, ja. Og, han kan være det underlegen. Og det jo det legionen gjør. Så legionen drar oss inn og så sier han vi en nasjon. Vi en gruppe. Vi så. Vi har ikke et problem med rasisme i det pratet. Vi alle samme gruppa. Ja. Det ingen som sort og ingen som der. Det alle akkurat det samme. Vi har vært der helt naken, frysende på et jorde midt på natta og fått juling sammen. Ja. Så vi vet at det vi. Ja. Og det tror jeg veldig viktig. Så når vi, for eksempel I Norge, tar inn folk og skal da integrere dem, men samtidig si at de kan holde på sin identitet som de hadde før, det kan ikke fungere. For da har du dem og oss. Og dem kommer jo hit og føler seg av naturlige grunner tilsidesatt. Så klart. Og det vil jo forsterke deres vi ja. Imot oss. Ja? Og da har du konflikter. Så den eneste måten å klare det her på lang tid det vi kaller assimilering. Okay. Og assimilering betyr at de som kommer til Norge da over tid tilverve seg norsk kultur ja. Norsk tankemåte norsk misjon og det akkurat det samme problemet vi må slutte da, I min mening å si at ja disse folkene står svakere trenger hjelp sånn. Det forferdelig vi må slutte å blande på folk det må bli naturlig det må bli uinteressant hvilken hudfarge du har det må bli uinteressant hvor bestefaren din kommer fra. Mm. Det norsk. Mm. Det det. Og så lenge vi ikke klarer det, så kommer vi til å stå overfor problemer I Norge, helt sikkert. Men det vel kanskje et annet tema enn det vi skal... Ja, men det litt interessant, for på en måte, dere jo på en måte en liten nasjon I dere selv, og da dere jobber jo med dette daglig, hvordan skal jeg få dette til å fungere som en gruppe? Ja. Og så klarer dere med 145 nasjoner, ja. Uten at rasisme og mobbing et problem på en måte? Overhovedet ikke. Vi hadde, det en veldig, veldig fin gammel TV-intervju. I 1978 så fløy Fremmedlegionens fallskjermjegere ned til det som var da Zaire. Og ble Zaire. Zaire heter det på norsk. Ja, heter Kongo I dag. Ja. Og de ble da, hele regimentet hoppet I fallskjerm over en by som heter Corvesi, som var en gruveby. Mest franskmenn og belgisere som var der, som drev gruver. Og den ble angrepet. Så da hoppet de der da for å frigjøre dem fra de her angriperne.
Og det gikk jo da veldig bra, som vanlig. Litt stolt dette her? Neida, og det her var jo fallskjermjegere, så det... Ja, det teller egentlig ikke. Nei. Det er en annen idé. Men det som var veldig interessant, det, jeg vet ikke om vi kan finne den, det er mulig at den ligger på et arkiv, men vi brukte det ofte I Legion. Og da intervjuer fransk TV da, en del legionærer på en flyplass når de kommer tilbake. Dette 1978, så det jo en stund siden. Ja. Og da kommer det to legionærer som da afrikanere. Ja. Sorte. Ja. Senegal eller noe sånt. Fransktalende. Og, liksom. Og da sa du journalisten som da sier liksom, ja, hvordan gikk det her og hva tenker du og sånn. Og så, ja, dem, og så svarte jo som de kunne da, de gutta. Og så sier han til dem, ja, men hvordan føltes det for dere som sorte mennesker å gjøre det her? Og da må du se på filmen, for da ser de helt dumt på journalisten begge og sier, men vi ikke sort, vi legionærer. Og det var helt naturlig, rett fra hjertet. Ja. Så det et typisk eksempel på hvordan vi unngår sånne problemer. Ja. For på en måte din... Din sosiale standing, din karakter som menneske avgjøres utifra hvilket utbytt eller hva du gir til Akkurat. Fellesskapet. Ikke hvor du kommer fra, hvem best, altså det har ingenting om saken, men hva du har på asjetten og bringer til bordet, det det som avgjør hvem du I legion. Akkurat som vi snakket om siste gang, menneske, spesielt unge menn, har behov for tilhørighet og status. Yes. Når du leverer I legion, når jeg sier leverer, men at du gjør jobben, du opp til forventningene, så får du status. Mm. Med status får du tilhørighet. Ja. Og det bygger man på hele tiden. Ja. Og da kan du oppnå veldig mye. Ja. Par andre ting, litt sånne myter. Mm. En jo, du nevnte innledningsvis her, altså 2. verdenskrig. Mm. Som kjent var en stygg sak. Det kom veldig mye tyskere etterpå. På den tida var det sånn at hvis du var en god stridende, så gikk du ikke etter I sømme hva du hadde drevet med eller ditt eller annet. Du ville være velkommen I legion. Ble det en frihavn for menn som ellers ikke ville hatt problemer med å tilpasse seg samfunnet etterpå? Da? Eller ja. Bli godkjent I sitt... Nå skal jeg være forsiktig med å lage en dyp analyse av det tyske samfunnet etter krigen. Ja. Men det stod nok ganske dårlig til med Tyskland. Ja. Og vi hadde jo, de hadde jo sikkert tusenvis av 100 000, kanskje millioner av soldater som kom tilbake, som ikke hadde noen fremtid, som hadde kanskje mistet hele familien. Ja. I bomberøyd, eller Gud vet hva. Og det klart, de allierte styrker I de dager drev jo og filtrerte, de lette jo etter krigsforbrytere og sånt. Mm. Hvis de ikke var spesielt ettersøkt da, med det rammeverket de hadde I de dager, mm. så ville legionen ta dem. Legionen startet jo, eller Frankrike startet jo øyeblikket I en kolonikrig. Men var det sånn, altså sånn myten ville på en måte ha til at legionen, hvis du ga deg selv til legionen, så blir du tilbudt nytt navn, ja. Pass, ja. Og du får starte, du får en ny restart, og vi bryr oss ikke om hva du har gjort før. Vi Absolutt. Bryr oss om hva du gjør nå. Ja, vi bryr oss ikke om hva du har gjort før, så lenge vi har akseptert det. Nei. For det også noe som viktig å ta med, jo at det ikke noe plass for gærninger. Fordi at gærninger, når jeg mener sånn der, du kjenner sikkert en del sånne mennesker som sånn, veldig våpengale, eller opptatt av våpen, av de minste detaljer om våpen, eller har sånne fiksasjoner på å være voldelig, for eksempel, og sånne ting. De passer ikke inn I systemet vårt, så de blir luket ut ganske fort. Mm. Fordi at det ikke en plass for dem, fordi at det vi trenger folk som kan fungere sammen, og som kan... 90% av krigføring organisasjon og logistikk og unnskyld, og egentlig preparasjon og sette ting på plass. Vi har ikke tid til å drive med de her tullingene som ikke produktive. Så det et automatisk filter som gjør det at
de som kommer in är ofta ganska vanliga människor som ser en möjlighet att ha en ny framtid och då jobbar sig igenom då upp genom det franska systemet och bli fransk statsborgare eventuellt och då få den sociala statusen det ger dem I Frankrike. Mm. Ja för det blir ju en andra delen av frågan är ju det att du kan komma från ett fattigt land som du på en måte har egentligen noll sociala rättigheter alltså du ligger väldigt väldigt dåligt an I det landet du blir flaskad upp I. Mm-hmm. Värvar in I legion, du får den utdannelse, du får ett fransk pass, du får ett franskt statsborgerskap och ett nytt namn. Mm. Så är ju detta på en måte the golden ticket för folk som kommer från land som är I nöd eller alltså akkurat. Ja. Och det är en stor värde. För många. Ja, för de kan ta en familj efterpå, de kan starta ett nytt liv I Frankrike, de har pension. Självklart. Och det är akkurat det som sker och vi har ju utallige exempel på det, hvor folk egentligen kommer från ingenting. Jag känner ju en nordlänning som inte hade artium och som inte hade någon framtid I Norge som kanske inte kunde så väldigt mycket. Och som idag sitter 35 år senare med enormt ansvar I stora firmor och har en helt annat liv. Mm. Och jag vet inte, det är så många exempel. Jag hade en indier som kom en dag till oss som kom från en fattig familj I Bombay. Jag aner inte hur han klarte att komma sig helt till legionen. Han klarte det. Han var ladern min I yngre dagar och han flaskade över intelligent kar och blev sån förstehjälpsman. Så det gick han på sykepleierkurs eller skola för det måste ju gå då 3 år på skola I Frankrike för du kan bli då sykepleier officiellt I försvaret. Så han gick på det. Höjde sig på en administrationsutdanning när han gick av med pension och jag snackade med han här lika för jul. Han är direktör för ett av de största sjukhusen I Auckland I New Zealand. Tänk på det. Och han kom från ingenting. Ingenting. Så det är självklart en social ascension, ser på norska, en stigning som gör att folk blir väldigt motiverade. Mm. Och den får ju en extremt god bas I legion. Allt som är arbete, leverera, struktur. Ja. Så det hjälper ju på väldigt mycket. Och du har också möjlighet, hvis jag förstått rätt, att dere har ett pensionsordning, alltså typ eller pensionat eller pensionshem som för uppfaska legionärer, alltså hvis du har ändå upp och inte har haft någon familj eller någonting så har du ett sted att komma. Ja. Och där och så är det funkar? Ja, det tillhör fram en legion. Ja. Så det är inte statligt, det är en association eller en förening. Mm. Som Fremlegion har skapt det. Det et gamle hjem vi har. Sånn, etter krigen inn I Kina så kjøpte de et slott med noen sånne vinerettigheter I Sør-Frankrike og opprettet det der. Så hver legionær betaler litt på en måte en skatt. Ja. Og det de som tjenestegjør da. Og samtidig så driver de da. Vi har jo da med årene utviklet forskjellige prosesser. De har jo da, I dag er det en vingård som du ser, jeg vet ikke hvor mange tusen 100 000 liter vin hvert år. Aha. Og det pensionisterne som da driver det der. Legion kjøper selvfølgelig all vin, men du kan også kjøpe den hvis du vil, til og med på nettet. Den også pensionshjem for det franske forsvaret sine hester, så de driver da en stall, som de også driver da selvfølgelig for sivilister mot betaling, så de har en stall de driver med. De driver også med oliven. Och så har de ett litet museum och så driver de och lager massa sån där gadget för legion, klistermärka och så allt möjligt art så de. Och där är då för en väldigt legionär som då inte passar sig in I samhället som ender upp där. Ja. Och där blir han tagit vare till dem dör. Och där är det tillbud för alla legionärer. Ja, du må ha tjänstgjort 5 år. Mm. Du må ha noe som vi kaller for certifikat de bon conduite, som ja, du må ha gått av med æren I behold. Ja. Du må ikke bli kastet ut. Eller, ja. Så lenge du har det, så kan du søke da, og bli tatt opp. Mm. Og så får du være der. Vi hadde jo en del
en del karakterer som var var ganske interessante. Når jeg var ung legionær så tjenestegjorde jeg i 3. skvadron i kavaleriregimentet. Og der hadde vi en av pensjonistene som var på det gamle hjemmet som heter Pyrobi. Han var veldig gammel allerede da, på midten av 80-tallet, men han var russer. Han hadde vært offiser i den russiske hæren før revolusjonen. Han hadde blitt hyvd ut etter revolusjonen, kommet til Frankrike, vervet seg i den franske hæren. Og han hadde da vært en av de siste i den franske hæren som angrep fienden til hest Oi. Med sverd. Kapten Solomyski heter han. En ordentlig figur. Han brukte å komme da på besøk og, til skvadronen. Og da hadde han en sånn prosess, han ville sette opp champagneflaskene langs bordet med sverd, og så åpnet han dem da med helt på rekken, vet du. Og de dratt seg møkka full med alle befale, vet du, hele natten. Og han var så eksentrisk, vet du. Han hadde en kamerat som hette Freitag, som var en tysker, som hadde vært jagerflyver og deretter i legionen. Og de elsket å spille, så... De bodde jo på det her gamle hjemmet, og hver gang det var lønning, så tok de toget til Monaco. Mm. Og så spilte de på kasino i 2 dager da det var blakk. Ja. Og så reiste de tilbake til gamle hjemmet. det er litt annet gamle hjemmet oppe i fjulet. Nei, de der to, altså, du må absolutt ikke begynne å drikke med dem, for du har ikke sjans. De har hatt et sånt liv og en sånn trening at det er helt utrolig. Og du vet, der ligger, hvis noen reiser til Sør-Frankrike, så ligger det her, det heter Pyrobier, det ligger 50 kilometer øst for en by som heter Aix-en-Provence, og det er åpent for publikk, så de har en... Ja, så du kan komme inn som besøkende der? Du kan komme inn der og besøke da, og se på hva de driver med, og besøke museet. For der er det også et museum? Ja, det er et lite museum der, ja. de har laget. Og... De har en liten kafé eller restaurant, du kan ha lunsj der. Achtung, ikke begynne å drikke i barn. Jeg har hatt ganske mange nordmenn med der. Faktisk ganske mange, en dag kom det en sånn gruppe med ledere fra Hamar på besøk. Og vi viste dem rundt, jeg var fortsatt i legionen. De husker nok sikkert at de har vært der, men de husker ikke hvor de flot. Det blir bløtt. Det blir veldig bløtt. For da kommer gamlinga og fyrer på. Ja, og du vet, de sitter jo og kjeder seg, vet du, og venter bare en anledning til å fortelle om sine gamle kriger. Ah. Og du vet, det er så subsidiert, vet du, at en drink koster 2 kroner, og en øl koster 1 kroner. Vet du. Altså, ja, så det står ikke på penger. Nei. De er livsfarlige. Det er livsfarlig. Det var bare sånn liten plug-in, for det er jo veldig mange folk som er veldig interessert i vin. Ja. Det er jo blitt en sånn nasjonalsport. Mm-hmm. Hva heter en vin, og hvor kan man bestille det hvis man vil ha en legionvin, altså laget av gamle krigere? Ja, vin er en Côte de Provence, og den får så helt sikkert kjøpt gjennom kooperativet til denne landsbyen som heter Pyrobier. Mm. Han søker på nett. Det er noe annet som heter legionboutique.com. Uh-huh. Mm. Det er også kjørt av dem der du kan kjøpe. Jeg vet ikke om de sender en vin til Norge med sånn importgreier. Det er jeg ikke helt sikker på. Det er jo litt kul flaske å ha i samlinga da. Ja. Jeg må vel ned på en liten sånn sankejobb snart. Ja. Fylle opp litt. Ja. Jeg tror faktisk jeg drøkket noen av seg flasken. Merker de. Det er jo en vin som er... den har blitt bedre. Ja. Rosévin i mine yngre dager brukte vi til å pusse våpen med, for det var ikke noe fett igjen. Du hadde den der i rosévin, så ble det helt fantastisk. For å pusse våpen er det utmerket. Altså. Men det er veldig fine flasker, fin etikett. Altså, ja. Det er litt klasse over... Det er en litt sånn talking piece. Men rødvin er bra, men det er en sterk vin for soldater. Det er en vin som er laget for effekten, sin skyld. Ja, og det er jo det vi kaller en veritable på fransk. En bordvin. Det er ikke noe sånn høy klasse, men du får ikke vondt i huden, og... Den drikkes bra.
Mannlig vin. Mannlig vin. så gøy. Nei, men det anbefaler jeg. Folk kan besøke Pylovje hvis de kjører forbi der. Det, det åpen. Og så det en kul flaske å ha I samlingen, folkens. Ja, det det. Det det, en kul flaske. Ja. Det, også, det pen etikett, pen. Også, ja. Det kult. Ja. Ja. Så det var litt gøy at vi kom inn om pensjonsgreier der. Ja. For det, det jo... Det kanskje noe, noe av... Skal vi si, ja? Også, stoltheten og det broderskapet, den familie som skapes, mm. at, at dere faktisk har tatt dere brydderi med å lage så, så de gamle kæra, at du kan reise på kasino og spille og drekke. Og at de har en bar der, så når du kommer inn gjester, så blir det en fest, ikke sant? De slutter ikke å leve. Nei, de slutter ikke. Og så har vi har faktisk tre av dem. Så vi har tre forskjellige nivåer. De ligger like rundt hverandre. Så har vi en som da, hvor Pylobje, hvor jeg anbefaler, det en invalid institusjon. Der mangler folk en fot, eller de har medisinsk, de får medisinsk støtte. Ja. Og så har vi et annet sted som mer et gamle hjem, hvor de ikke da dårlig, eller hvor de bare sånn lever pensjonisttilværelse. Der er det enda farligere, men det er ikke åpent for, men vi kan dra dit en gang hvis du vil. Ja. Der er enda farligere enn oppe I barn, ja. Men det ikke åpent for besøk. Men da har du, da merker du det på kroppen dagen etterpå. Åja, det min venn som sjef der I dag, og en del kamerater som sitter der, jeg vil ikke kunne dra dit. Det vil ta flere dager før jeg ser dagslys. På gamle hjem. Ja. Da legger du lista liksom. Nei, det livsfarlig. Så det nei, det jo... Og så var det en avdeling til? Ja, og den går litt an, så har vi nede I Sjota, så har vi da et sånt der... som en slags feriehjem, hvor da også legionærer I transit bor. Så vi har da et sånt... Legionære I transit, hva ligger du der? Ja, for eksempel når du kommer etter at du har gjort to år I fransk Guyana, så blir du beordret tilbake til Frankrike. Så har du kanskje ikke noe hus, så du kommer med familie. De som høyere befal kan jo ha familie. Og liksom venter på beordring, så får du da en leilighet der på en sånn liten, en liten by som heter La Ciota, som ligger ved Marseille, som har... Og der har vi sånne ja, feriekolonier eller noe sånt, med leiligheter og bungalow og sånne ting som de leier ut for ingenting. Og alt det nok en gang styrt av disse forenværende legionærene som pensjonister. Og de driver barn og kjøkken og vasker og klipper plan og har orden på det der. Ja. Ja, det ikke noe knussel der, altså. Det I orden. Å ja. Men du nevner på... Hvis det offiserer da, og kan ha familie, som menig mann, som fotsoldat, det akseptabelt å ha familie? Nei, det går ikke an. Nei, det går ikke an. Jo, det, du kan jo gjøre det, men det jo et liv som umulig. Du jobber jo en 15-timers dag, vet du. Ja. Ja, så det bare tull. Vi har jo enkelte som da prøver liksom å si, ja, fått venninne, og liksom, men der leste stopp for du, kroken på døra. Vi har et liv som, jeg snakker nå I dag I disse operasjonelle skvadronene. Ja, ja, da, ja. Vi har ikke tid, å være, hva det kaller for noe, ha noe familieliv. Nei, vi kaller dem for social case, hva sosial. Ja. Så det, nei. Men du ute I 6 måneder, så du tilbake, så går du på kurs. Så det masse øvelser, så det masse drill, og så har du tjeneste, og så det ut igjen. Så det, jeg så ikke de årene gå forbi, det jo helt umulig. Ja. Og du kan jo ikke gifte deg før du blir underoffiser da, uansett. Okay. Uansett, det en regel. Ja. Og uansett som underoffiser da, som sergeant, stabssergeant eller adjutant som hvis du I stridende avdeling, så har du ikke noen... Har du ikke noen tid til å ta deg av det. Det kan jo være en annen franskmann som prøver seg på å være familiefar, men det holder ikke. Nei. Franskmennene ikke veldig, altså, I Legion, hvis du fransk statsborger, så du egentlig ikke velkommen I Legion. Nei, de forandrer nasjonaliteten din. Ja. Gir deg en ny nasjonalitet. Hvorfor skal de ikke ha franskmenn inn I Legion? Nei, for det Fremlegion. Ja, det jo bygd for litt lending. vi har to typer franskmenn I Legion. Nå snakker jeg ikke om offiserer. Mm-hmm.
vi har det värsta fransmän du kan få, ja. Som vi har accepterat för vi måste ha en par tre som kunde hjälpa oss igenom rekrutskolan. För man måste ju ha någon som förstår fransk. De detter generellt av Lasse det första året. Ja. Och så har vi då en liten grupp av franskmän, ofta förhenvärlde specialsoldater i Frankrike eller förhenvärlde etterhånd i Frankrike som har virkelig liker det här livet. Och där värver sig legionen men som är hypermotiverat. Ja. Och de har ju många fördelar. De skönjer ju systemet och de jobbar bra och de är väldigt flink. Ja. Och det är ofta de som också går upp i systemet för att de har ju ofta varit där förr. Men då måste de egentligen säga att de kommer från fransknackande Belgien eller sånt. Ja, legionen ger dem en ny identitet. Ja. Ja, de ger kanadier eller Schweiz eller belgiser och sånt och, ja. Stämmer det att det är dem som mästrar det franska språket väldigt gott de första 6 månaderna för mer juling. Att de är för då har de vet då säger de emot. Det är inte det att de säger emot men de tror de förstår. Ja. Ja. Det är någon gånger så bättre att inte ha så gott oförråd och bara nicka och göra det för besked om. Ja, det kan ju bli det blir ju ställt större förväntningar till det visst du snackar och ja, det är lite komplicerat att förklara men det är sant. Mm. Det är sant. Du kan ha en tendens att ge din mening då, hvis du förstår allt som förestår. Och det kan vara väldigt kontraproduktivt i begynnelsen. Ja, det kan bli slitsomt. Ja. Så du har lite social intelligens. Ja, det hjälper. Ja. Det var en ting som vi inte pratade på sist, som var väldigt sån fundamentalt. Då. Mm. Det med att benytta sig av det franska språket. För det är ganska lite, alltså, det är ju egentligen nulltolerans. För andra språk i legion. Och det handlar lite om det du pratade om stam grupperingar. Mm. Ja. Hur har det uttalat sig på något sätt? Ja, du vet det som sker att och det är ju det som gör att vi lär det franska att något språk kan inte brukas. Så hvis du och jag mötes så har inte vi möjlighet att stå och chatta på norsk bak kaserna. Ja, inte bli tatt i alla fall. Nej. Mm. Jag har ju alltid snackat norsk till de norrmän jag mötte i legion. Mm. Självklart. Men officiellt sett så kan inte jobba på ett annat språk alltså. Nej. Och får en serie befall att du snackar ett annat språk så blir det då lys och flamme och värme omgivelser. Ja. Ja, så det går inte. Och det är väl nött till det. Det är akkurat som någon gång 145 nationaliteter kört tillsammans. Det är inte plats för diskussion och det är inte plats för liksom jag följer ditt och följer nej, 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 nej. Du må in i den och det är först senare när du är kommen in i systemet att du har ansvar och att du kan språket att du kommer upp på ett minå då kan du minå liksom ha din egna perspektiv ja. Mm. Och det är ju framhäva att du ska ha men det är väl något så fransk det är fundamentalt that's it det är inte det är inte något annat kunde inte fungera. Nej. När du pratar om det att det blir varmare runt örat på sig alltså på vilket måte är det där avstraffar i legion alltså vad är legionens sitt svar på kakebua? Ja, vi har kakebua. Ja. Det har vi. Och så funkar den för att lära hemma allt på sig. Där du vaknar klockan 5 om morgonen du spiser frukost stående. Och så må du ut och göra 2-3 timmar med sport och så rödder du söppel och vasker och maler och sliter dig igen och bygger murar och fixar allt sent på kväll och så sover du ett par timmar i en binge och så är du upp igen. Ja. Det är inte något särskilt. Märker det? Ja. Någon gång i ett sånt system med sådana folk som den kakebarn må vara lite avstraffande. Ja. Men nu är det inte det varje dag. Hamnar du fort i kakebua? Nej. Du må göra en fel som är bevisst. Mm. Avstraffelsen är fortsatt raskt armhävningar och tur och köra upp temperaturen. Som jag säger ofta att det är sällan att vi brukar fysisk våld. Det är en ledelsesmetod. Ja. Så det kan ofta bli att vi förlänger dagen. Och så viktigt med det här gruppsamhållet att du kan inte låta folk börja gå fel och överse det. Så du måste ta det med en gång. Du måste gärna få alla andra. Det är ju inte så väldigt moderna management. Då, men det är de två som snackar polsk när i garagen och jag kommer ner så
alle som I garasjen kommer til å gjøre 200 ja. Armhevninger. Ja. Bare for sikker på at de forstår at... Kollektiv avstraffelse. Ja, ja. Og det, det, du det må ha det. Det ja. Samme som skjer I norske forsvaret og for så vidt. Det vet jeg ikke noe om, ja. Ja. Så det, det, det normalt. Og, men det viktig også, du, du, jeg, kunne jo, jeg vil jo aldri gi dem 200 armhevinger uten å gjøre dem selv. Nei. Så för då då nog en gång kredibilitet. Ja. Så kommer den unge sergeanten ner där liksom säger ja, jag har inte knappt att snacka den polsen emellan så bara drar det hela gängen alla 15 som var där ute och så tar vi 200 och jag står framför dem och tar 200 fortare. Ja. Så så ska vi ta 200 till. Nej, okej. Ja. Då har vi etablerat hur ting fungerar. Vi skal jo litt på utsida av, av tida di der nede, og så cirka 15 år. Ja, 15 år og 13 dager. 15 år og 13 dager. Ja. Ja. Så, så, så ruslet du videre I livet ditt. Jeg gjorde det. Det var jo, det, det, det var jo alt jo bygd på tilfeldigheter, vet du. Mm. Og det ofte hvis du planlegger noe stort, så det vanskelig å gjøre, eller at det, når det skjer... Så jeg jo cirka I år 2000 da, så, så bestemte jeg meg da å gå over av med pensjon. Jeg hadde gode pensjonsløsninger, så det var fordelaktig for meg, en alder av 34 år, å gå med pensjon. Og jeg hadde egentlig gjennom tjeneste og de oppdragene de hadde gjort, så jeg hadde egentlig tjenestegjort pensjonsmessig 36 år. Ja, for det ganske gunstig pensjonmuligheter ja. I legion. Ja, så du får ekstra poeng som gjør at du får ekstra år. Ja. Ja. Pensjonsår, for å si det enkelt. Så på 15 år gjorde jeg 36 år. Det var som om jeg hadde suttet 36 år I et kontor. Ja. Ja. Som pensjonsmessig. Ja. Og med det kontaktnettverket jeg hadde, da, så ble jeg jo da... headhunta vel et stort ord, men jeg ble I hvert fall ansatt av en... en fransk bilfabrikant for å være sikkerhetssjef da, for deres operasjoner I det sørlige Afrika, altså Afrika sør for Sahara. Ja. Tilfeldigheter, som alltid. Denne bilfabrikanten skulle tilbake til Sør-Afrika etter at apartheid var over, og skulle da sette opp et par bilfabrikker, hadde allerede kjøpt en, og det var et stort prosjekt, og I den här ansättningsprocessen så visste det att han var chefingenjör han var svensk så han ansatte jo med mig en gång ja. så då började jo det civila livet sån att jag började jobba ut från Johannesburg och då ansatte hos den här bilfabrikanten da, på ett ganska bra nivå som direktörsnivå och då sker det en tillfällighet som intressant med tillbakatikt vad det heter på norska. Ja. Den här bilfabriken det var stängt fabriker andra städer I Europa som globalisation och allt det där och då sa fackföreningen då gick då lagde sak på min ansättelse för att jag blev ansatt direkt utifrån och de menade att den här fabrikanten skulle ansätta folk som kom från de fabrikerna. Skjønner. Ja, så det blev problematisk, og da som en løsning fant de ut at de hadde en konsulent som da blitt min beste venn, en fransk mann som drev med noen sånn sikkerhetskonsulent jobber for dem, så sier de til ham, ja, kan ikke du ansette han her Støeng, så unngår vi det her sett opp, greit nok for meg. Så det blev gjort, og vi tenkte jo ikke så mye på det, det var jo mer en operation som var gjort för att undgå ett system. Ja. Och så sker 9/11. Ja. Och det här tomans, tremans firma vi då var ansatt I. Plötsligt var det behov för säkerhetsfolk över hela världen. Ja. Och vi hoppade in I ett marked som var exploderat I dag är vi flera hundra. Ja. Det har varit en väldigt intressant tur. Og, ja, vi kan prate om detaljer, men ja, 4 år I Sør-Afrika først. Deretter
fabrikanten bestemte han skulle bygge biler I Iran, så da flyttet jeg til Iran. Satt opp et retningsnettverk der og sikkerhetsnettverk for han der for å bygge tre bilfabrikker og 51 underleverandører. Så da satte vi opp der. Jeg gjorde 7 år I Iran før jeg ble overført til et oljeselskap. Da innenfor det her rammeverket og det her nye selskapet som gror og gror. Jeg styrte sikkerheten for dem på den arabiske halvøya. Mm. Saudi-Arabia, Yemen, eller Emiratene, Bahrain, litt Kuwait. Irak var forskjellig. Da I nesten 10 år. Og par år siden så ble jeg flyttet over til et nytt prosjekt I Mosambik, tilbake til Afrika. Kjørte det prosjektet et år før vi måtte stenge på grunn av en islamsk opprør. Noe som jeg dessverre hadde forutsagt, men de ville ikke høre på meg. Men sånn ble det. og nå jeg tilbake I Midtøsten da, samme opplegget hvor jeg driver og koordinerer da, operasjoner. Hva kan jeg fortelle deg som interessant om det? Men hvis vi går helt tilbake til Johannesburg da, ja. For dette, det jo snakk om vel 20 år siden. Ja. Hvordan, altså... Apart, altså det jo et land der det har skjedd fryktelig, fryktelig mye, mm-hmm. Som vi egentlig har hatt litt sånn begrenset innsyn I gjennom norske medier. Mm-hmm. Vi har liksom sett bruddstykker og sånne ting, mm-hmm. men jeg tror ikke på en måte jeg på berget har egentlig forstått alvorlig. Det blir nesten sånn der med IRA-krigen, liksom vi har hørt om IRA, mm-hmm. men altså hvis vi går inn I materien der, så var det jævlig drøyt hele opplegget. Ja, men klart. Johannes, fortell, hvordan opplevde du det, hvordan så det ut, og gata, maten, altså hvordan var det å komme inn der? Ja, det var jo veldig interessant. Det som skjer, vet du, at apartheid ferdig for 6 år siden jeg kommer dit, og selvfølgelig viste det fortsatt tydelig i bybildet. Det som skjer, vet du, apartheid betyr jo hver for seg, egentlig. Det jo det apartheid betyr. Ok. Så det to grupperinger? Ja, ja. De skulle splitte? Ja, de var splittet. De hvite levde for seg, og de sorte levde for seg. For det veldig forenklet. Ja, ja. Men for å få arbeidskraft, så var jo de her to folkegrupper nært på hverandre, men det var adskilt da med murer og gjerder og sånt og sånt. Så det var fysiske murer? Ja, ja, ja. Så de hadde det de kaller for townships. Du har I nordlige Johannesburg har du et svært township som heter Alexandria. Og Soweto heter jo Soweto, det blir jo Southwest Township. Township, det betyr bydel. Bydel, ok. Ja. Ja. Og der var en sånn, så du får nesten en sort slum midt I de fine hvite byområdene. Eller, ja. Når du tar det I murene, så opplever du at du har en kar som nesten milliardær som bor like ved en kar som ikke vet om han skal spise I kveld. Ja. Så det blir problemet. Ja. Ja. Så de hadde jo et enormt problem med kriminalitet. Hvor grov var kriminalitet? Altså var det sånn at folk ble drept for en lav? Ja, drepte hver dag. Sør-Afrika for 20 år siden var 44 millioner mennesker. De hadde 27.000 drap per år. Ja. Det enormt. Det enormt. Ja. Og Frankrike stod du midt oppi. Ja, ja. Frankrike på samme tid var 60 millioner, vi hadde 900 drap. Ja. Så det gir litt statistikken. Og nå skal du ikke glemme at apartheid hadde jo foregått I 40 år siden etter 2. verdenskrig. Så vi hadde jo da over en generasjon av sorte I Sør-Afrika som hadde slåss mer eller mindre imot den hvite befolkningen. Ja. Og det samme for dem. Så det var ikke noe moralsk hindring for å ta livet av en hvit mann for en sort. Eller for en, det betyr ingenting. Ja, eller på den andre måten. Så de hadde ikke noe... De hadde veldig mindre respekt for menneskeliv på den andre siden. Så det gjør jo at du får et veldig voldelig samfunn. Du stopper ikke på rødt lys, for hvis han vil ha mobiltelefonen din, så får du kule I skallen. Det på den nivåen. Ja, så du må være veldig forsiktig. Måtte være. Var det sånn på dagbasis, var det du kunne oppleve å se på gata, eller var det noe du bevitnet på det jevne? Ja, hele tiden. Vi driver jo med forebyggende som sikkerhet, så vi satt jo opp veier som var litt tryggere, hvor folk kunne kjøre, hvor de unngår. Ja. Og det jo hele problemet I Johannesburg, er at du kan kjøre fra
allt föregår ju i säkra zoner, men emellan så är det inte säkert. Så du kör, du bor då i en sån gated community, en sån kondominium, där det har vaktsällskap som beskyddar dig. Väpnade vakter? Ja, självklart. Och du ska kanske på köpcentret som är 5 kilometer undan, som också är väpnade vakter och allt sånt där. Och de skjuter. Ja, hvis ikke blir de skutt selv. Ja. Så det er det som er problemet. Og hvis du kjører mellom de to, så må du ikke kjøre feil. Det er det som er viktig. Ja. Kjører du den rette, klare veien mellom de to pointene, så går det her bra. Og det er veldig koselig og fint. Og vær, det er bevoktet vei gjennom på en måte. Det er ikke det, men det er å åpne trasé. Det du ikke må gjøre, det er å kjøre feil og kjøre inn i det forenværende townshipet. Da, liksom få det som kan bli vanskelig. Det her kan være en sikre død. Ja, det kan være. Veldig mye vold, og alt vi driver med er jo forebyggende, har god beskyttelse overalt. En dag så skulle jeg på flyplassen og satt på kontoret til min kamerat som heter John Blair. Jeg vet ikke om han hører på meg, men bra kar. Han var en sånn der business developer, eller sånn, uansett, svær sørafrikaner. Sånn. Vi skulle... Han skulle köpa en flygmaskin och jag skulle vara med och liksom vara hans rådgivare. Jag köpte ett flyg för han och liksom Ja, för du flyr då. Ja. Så jag skulle bara hjälpa honom med det så sa han ja, vi ska fly till Peter Mansburg. Så sa han ja, men vi ska köpa på flygplatsen. Ja, okej. Och han hade en sån stor Mercedes 500, jättefin bil, ja. Och då visst du var väl lite sent och den kortaste vägen till flygplatsen, visst du ser ifrån Sandton till Johannesburg International så den kortaste vägen går igenom en sån township. Men jag körde aldrig igenom där. Så sa han, nah, don't worry, han är sydafrikan. Och vi körde där. Ja. Och där kom vi ett rött lys och det började att slacka ner. Och där tog vi 5 skudd i bilen. Där ville stoppa oss för att ställa bilen. Ja. Och han har ju inte pansar, så vi fick 5 skudd i bilen. Och jag sa bara, stopp. Vi körde rätt fram. Så. Ja. Så det är det du risikerar. Ja. Ingen av oss blev skadad och... Vi blev lite breakna ut näsen och liksom tog oss med skälvande händer ett par öl extra när vi kom fram. Men, så det är det som sker i Johannesburg. För dem var villiga att ta livet deres för att få bilen. Ja. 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 Och det är ju lite kort att de skjuter bilen. Ja. Så ja, det är ett samfund som är extremt vanligt och vi men ser du är det öppet på gata drap, lemlästning alltså ja, du kan se det du jeg har vittnet at de har skutt folket lyskryss 100 meter foran meg. Ja. Og det er samme opplegget. Når du kommer eller kjører selv, så må du aldri bokse deg inn, så det ligger liksom litt på avstand. Så du kan liksom svinge til høyre eller venstre hele tiden du driver og forhandler situasjonen. Ja. Og det er bare å komme seg unna. Vet du. Det er ikke noe... Det har ikke noe å gjøre der. Dem som går til angrep der, er de på en måte litt organiserte, sånn at de får til, eller er det kaffetvist og god bingo? Att de hänger ut av ett vindu eller runt ett hörn eller är de lite alltså lite väldigt ofta så är det vi kallar opportunistic crime. Mm. Ja. Så de ser möjligheten slår till får kanske motstånd situationen eskalerar och bom bom. Mm. Ja, det är ofta så det, vi gör ju allt för att undgå att komma in i de situationerna. Mm. Och det var liksom dagligt bara i Johannesburg, men jag hade ju hela södra Afrika att ta med. Ja. Så det blev mycket racing runt omkring och det men och så förflyttade du dig då med fly. Fly. Ja. Är det tryggt? I Afrika. Ja, eller blir du skutt efter där då? Nej då, du kan fly tryggt runt omkring i Afrika som stort sett ja, det går bra. South African Airways har ett bra nätverk. Ethiopian Airlines så vi flyttar men de var ju vi reste ju till vart land för då sätta upp det lokala säkerhetsnätverket för att firma ska kunna operera där och då ha ett referenssystem som är hållbart och att de är utdannade för att göra det och vet vad de ska göra i situationer att de kan ta sina egna förhandsregler och vara klar om det skulle ske något, vad gör vi nu? Mm, mm. Så det var min uppgift. Men när du förflyttar dig igenom det, för det är väldigt många land där och, mm. och när du alltså då är det olika regler, olika styrningsmakter. Ja. Det i seg selv må være nærmere når du hopper av flyet og skal gjennom en slags toll eller altså en sikkerhetspoint da at papiret er på stell og at de plutselig ikke altså at det er noen som tar muligheten for å prøve å presse ut noe eller What have you got for your brother? Ja
ja. Nei, det finnes så mange metoder. Vi har jo kjent hvert land forskjellig. Og det går jo gjennom en sikkerhetsvurdering du gjør, så hvert land har jo, eller hvert område, eller hver sted du skal, så har du en sikkerhetsvurdering. Det er jo min, del av min jobb er jo å vite hvordan er det, hvor stabilt er det landet? Mm. Hvor stabil er institusjonene? Hvor høy er korrupsjon? Hvor er korrupsjonsproblemer? Hva er kriminaliteten? Hva risikerer vi? Og spesielt, hvordan unngår vi det? Ja. Så det finnes jo en masse metoder. De fleste afrikanske land, så unngår du det ganske enkelt med å si at du bruker en fixer, eller, så det firmaet du representerer da har jo en filial i det landet, sier vi filial på norsk? Ja, ja. Avdeling. Avdeling i det landet, og da setter du opp en kontrakt med et firma som ofte driver med sånn fixer, så det kommer noen og henter deg på flyplassen. Så koster det deg, la oss si, $50, men i stedet for å gi $50 til tolleren som ville plage deg, så har du da kjørt gjennom en VIP-system som gjør at... Men utfordringen er det på en måte at hvis du tar liksom land X da, mm-hmm. og så har du den store høvdingen i den, eller, mm-hmm. sitt på toppen av regjeringen, ja. Så er det så mye uro der, så bare på kort tid så kan han bli skutt, eller mm-hmm. etter han skjer, og så blir han replacet, mm-hmm. Og så har han en annen idé om mm-hmm. hvordan han skal styre landet med folk som kommer inn og kommer ut, og hans syn på korrupsjonen og hvordan det skal funke, Absolutt. Så kan jo hele situasjonen snu seg på huet. Akkurat. Og dette er jo noe veldig, veldig mange nordmenn som har prøvd å handle eiendom i utlandet, i land som er på en måte godt korrupte. Mm. Så er det som, ja, men jeg kjenner politisjefen og ditt og datt, det ordner seg, ikke sant? Og så i neste øyeblikk så er ikke han politisjef mer, men det er en annen som kommer inn, og så er bare alt det du har avtalt, alt det de hendene du har grisa med dollar, eksisterer ikke mer. Nordmenn er gjerne. Jaha. Ja, ikke gjør det. Det er jo hele grunnlaget for den uinteressante, kjedelige delen av mitt yrke er jo å analysere det vi kaller crime politics and terrorism. Så det er de tre hovedpoengene vi skaper. Det du gjør, jeg må jo bli generelt da, men det du gjør, du går inn og så ser du på det her landet, så sier du, hva er truslene i det her landet? Mm. Ja, det kan variere, men hva er truslene nå? Hvordan ser vi truslene i fremtiden? Trusler er noe du får ikke gjort noe med. Nei. De er der. Og du kan ikke forandre dem. Ok? Men det er truslene jeg har, og så har jeg det jeg skal gjøre i det her landet, den operasjonen jeg skal kjøre. Med de truslene og den operasjonen vil jeg få en liste av risiko. Mm. Derfor jeg ikke vil blande trussel og risiko. Mm. Trussel er en ting. Det er hva jeg risikerer. Ja. Og min oppgave er da å skape det trusselbildet, eller analysere det trusselbildet, sette det opp imot organisasjonen, liste opp en hel liste av risikoer vi tar, ja. Og hvordan skal vi mitigere alle de her risikoene? Hvordan reduserer vi disse risikoene? Jeg vet ikke, det er kanskje vanskelig å forklare på en podcast. Ja, ja, jeg skjønner hva du mener. Og det gir oss da en lang liste av aksjoner. Tiltak som må gjøres. Ja, tiltak som må gjøres, og da som vi setter, og det hele vårt oppdrag er egentlig at det skal gå bra. Mm. Så da, etter den analysen, så kommer vi inn og reduserer da, og kjører de her operasjonene og følger med at alle de her foretakene blir holdt. Da må du finne et system der kost-nytte stemmer da. Akkurat. Og risikoen er ikke større enn benefiten av akkurat, å lykkes der. Akkurat. Og vi er jo sikkerhetsfolk, vi er jo ikke vi som bestemmer. Men vi foreslår ledelsen. Ja. Der har du en risiko som er stor. Mm. Det kommer til å skje. Og så før og mot. Og det er jo ofte da, med begrensning av hvor vi reiser, når vi reiser, hvorfor vi reiser, hvor vi er. under hvilke forhold er vi til stede? Under hvilke forhold skal vi jobbe? Under hvilke forhold skal vi ikke jobbe? Det er det. Og du har jo da tre forskjellige ting. Du har jo det viktigste er jo menneskeliv. Mm. De som er dine ansatte. Mm. Det er ditt ansvar. Etterpå er det det du har av verdier, det vi kaller assets. Mm. Og etterpå er det jo det du har av for eksempel industriell spionasje, da, produksjonsmetoder, eller
strukturer som kan bli stjert og kan bli borte, og det en annen ting som vi også må redusere risikoen for. Hvis du går inn i et av de landene, og det du skal inn, og du vet det sånn, ok, borderline litt i røste zona, har du på en måte en sånn extraction plan, altså har du en plan på hvordan kommer du ut, hvordan og ja. Får du være bevepnet selv, også når du sitter i et sånt land? Nei, de fleste land kan jo ikke det. De fleste land, og det jo normalt, de fleste land det statlige organismer som har monopol på vold. Mm. Det sånn de fleste land fungerer. Mm. Og i de land hvor staten ikke har monopol på vold, det mener at du har milisser, du har bevepnet, så vi ikke til stede. Nei. Ja, sånn kan ikke et moderne firma operere i sånne situasjoner. Så hvis du får et land som rødt, som blir rødt, som du kan si blir vanskelig, så har jeg egentlig feilet hvis jeg ikke har dratt ut folkene mine før. Ja. Jeg har egentlig en interessant historie. I 2002 ja. Så ble det borgerkrig i Elfenbenskysten. Okay. Og det firmaet vi da representerte hadde vel ikke så mange, 10-15 mennesker i landet. Og vi ba dem om å reise da, og evakuere landet, noe som de gjorde, og vi da gikk i lockdown og satte det her under forseglet systemet. Da. Det var alt vel og bra. Og så gikk det noen dager, og så ringer min sjef i Paris, og så sier han, du vet at vi er et firma med idioter. Ja, ja. Så sier han, den der landbruksavdelingen, som vi ikke har noe med å gjøre, det her var en bilfirma, de bygger biler. Da, ja. De hadde en landbruksavdeling da, som ikke vi visste noe om. Og da hadde tre belgisere ute i en landsby ute på en sånn kakaoplantasje som hadde vært der for å leve med sånn traktorutvikling og sånt. Så plutselig sier han, du må reise til Elfenbenskysten og hente de der tre belgisere. Og det her er jo landet i full borgerkrig. Alt er stengt og vanskelig situasjon. Da du sitting dock når du kjører gjennom, altså da, ja. du vet ikke hvem som skyter deg. Du vet ikke hvem, ja. Og det her er jo før internett og Facebook og alt sånt der, 2002, det eksisterte jo, men det var jo mye mer, ja. Og jeg liksom tenkte, ja, vi har et par kontakter, jeg klarte å få tak i en da, som faktisk hadde vært i Legion, Daniel heter han, og som var for, jeg synes, ja, jeg kan hjelpe dem, men du må komme og hente dem, og liksom, ja, ok. Og en på historien at Paris sa at det er ikke noe, bruk de pengene du vil. Ja. Du må få dem ut. Mm. Så jeg fikk bak en sånn flymegler i de dager. Da gikk det jo på fax liksom, i Sør-Afrika. Liksom. Hvem kan vi leie et fly og reise og hente dem? Og det var ikke noe fly tilgjengelig. Så på kvelden så fikk jeg, jo da, det er et bulgarsk firma som har flymaskiner i Addis Abeba. De flyr katt, du vet den der tygge dope i mellom Yemen og Djibouti og i Øst-Afrika. Ja, som transporterer katt. Ja, okay. Så de har sånn her Ilyushin 18, jeg vet ikke om du ser sånn svært russisk transportfly. De er tilgjengelige. Så, ok, mer forhandling via satellittelefon med Paris. Ja, jeg reiste Etiopia og plukket. Så jeg hoppet på en flymaskin opp til Etiopia. Bilfabrikkens representant i Etiopia hadde ordnet penger, så jeg hadde en koffert med penger. Men her begynner det å bli litt sånn rock'n'roll, for det er jo overhovedet ikke noe vi har planlagt, og det er når du improviserer at du blir nervøs. Og Addis Abeba til Abidjan, som er... Og du går fortsatt ubevepnet da, eller? Ja, ja, helt ubevepnet. Det må være en jævlig følelse når du er egentlig en soldat og ikke ha noe på hofta. Ja, men du må lære det. Sånn er livet. Du kan ikke fly rundt med våpen, vet du. Det er bare på film, vet du. Det blir bare kaos. Ja. Det går ikke an. Det du gjør i sånne situasjoner, hvis du virkelig har behov, så leier du inn lokalt. Ja. Ja. Men det er komplisert nå også med nye regelverk, så det er ofte vanskelig. Men det er jo ikke et problem å fly til Addis Abeba, det er stilt og fredelig der i de dager. Og vi kom dit, og Bulgarien var jo mer enn klart å fly, så vi feilet jo flightplan da, til,
til Abidjan. Det långt. Det var 2500 miles. Det är tvärs över Afrika. Vet du. Så det är en kjempe flytur. Vi kunde inte göra den direkt, men jag tror det var 7-8 timmars fly. Det var långt. Det var en turbopropfly i L18. Och bulgarerna sa, nej men vi flyr uansett. Och jag liksom, utan flightman, ja, det här är Afrika. Så vi tar av från Addis Abeba. Och vi bara flyr. Sånn var det möjligt I de dager. Ja. Og på mitt vei så kom jeg over Centralafrikanske Republik. Der bare forhandlet han seg ned. Tog du bare med tårene på turné liksom? Ja, tog det. Jeg jo flyr, jeg bare helt sjokkert. Men det fungerte bare bra. Ja. Landet, vi skulle ha fuel. Og vi fikk fuel, vi fikk vel en 25 tonn fuel og sånt. Det, og... Du betalte ut fra kofferten liksom? Det var det jeg hadde tenkt å gjøre, men de ville ikke ha cash av alle ting, så plutselig var verden opp ned, så da kjørte jeg inn I det Corporate American Express jeg hadde fått. Jeg vet ikke om det var $1,000, det var, jeg tror det var 15 eller 18 tusen, jeg får sjekke, det var masse penger, jeg hadde ikke dekning for det der I hele tatt. Og bulgarerne var fornøyde, jeg begynte å bli ganske nervøs, og... Vi bare tok av, helt utrolig, og kom til, fløy inn til Abidjan I dag I, midt I borgerkrigen, og der begynner det å bli litt mer håret, liksom. Og han kalte opp tårnet, og ingen som svarte, så vi bare rannet. Jeg tenkte, nu har du strukket strekken for langt. Men jeg tror faktisk at det var helt kaotisk. Vi fikk parkert... Det var noe folk, men det var ikke noe styring, og det var noen politifolk som lurte liksom, hva vi drev på, og, sånne, vet, og de var jo nødt til å fortelle dem historier. Og det veldig bra I sånne land å kunne snakke fransk, ja. Og ikke være fransk. Ja. Ja, for det kan fort bli kontraproduktivt. Det kan trigge. Ja, ja. Så jeg bare sa, nei, jeg norsk, og vi skal drive og rekognosere for sånne fremtidige hjelpeprogram og alt det der, og Ja, da gikk det jo noen dollar da, fra den der kofferten og liksom, så vi fikk parkert og min venn Daniel dukket opp og vi kjørte 10 mil opp I landet, hentet belgiserne på ren frekkhet. Hvordan var reisa oppover da med bil? Ja, vi ble ikke utsatt for noen kampanjer, det gikk veldig bra. Men som sagt, det var jo improvisasjon, det dummeste jeg har gjort I hele mitt liv. Ja. Men det gikk bra. Vi kom tilbake til flyplassen og Maskinen var fjulet på klar og... Lastet av noen dollar der også, og så bare tok vi av og fløy til Kinshasa, hvor jeg klarte å få dem på vanlige flymaskiner hjem til Paris. Så det var litt av en jobb. Jeg tror ikke det mulig I dag, jeg vet ikke, men hvordan det gikk bra. Ja, for egentlig det jo 12, og det forskjellige land, dette, så dette skal jo på en måte sende en flight, og skal klareres alt. Ja, ja, ja. Og her bare fløy dem, og så bare... Helt tårne på turné bare... ja, Når du tenker på det så det jo ikke noen radarer som fungerer da. Det jo sikkert mye bedre I dag De har jo da gått opp en standard også I Afrika Og fått mer kontroll på det der Og det har blitt datastyrt vet du. I de dager, ja, du sendte en fax Så fikk du ikke noe svar, så fikk du ikke noe svar Og så kom du bare og så, ja, Dollar fungerte Men jeg råder ingen til å gjøre noe det der Jeg har den historien Jeg tror at Jeg tror jeg har brukt opp all flaksen jeg har hatt før för resten av livet. Ja, jag gör inte sånt idag. Nej, nej. Så det var Afrika-tiden. Ja. Hur upplevde du Afrika? Liksom också vilket minne du sitter än med den första Afrika-tiden du hade där så I privat resa? För du har ju kommit från ett nation som står bak ett system, ett broderskap, någon som på måte vill komma och hjälpa dig. Men nå det plutselig du står bare I slipper seg på bakken hvis ting går til lundas nå, du har ikke det samme støtteapparatet rundt da. Akkurat, ja, men du tilgjør jo et film og du opererer jo innenfor en struktur bortsett fra historien som jeg forteller nå, som var litt hårreisende og jeg vet ikke hvordan det gikk bra fortsatt men stort sett så har vi en struktur vi bruker og så har vi jo legionnettverket uansett. Ja. Legion jo full av, verden jo full av for en verden I legionær så har vi alltid noen jeg kan ringe. Ja. Og, så det du vet Afrika veldig varierende og kan være
det kan være forvirrende, fordi at en utvikling har jo skjedd, og når du kommer på en flyplass i Afrika, eller du kommer på et hotell, eller du kommer på et ministerium i sånne land, så kan du lett bli forvirret, for at vi kommer jo fra Europa. Mm. Når du ser en politimann i en politibil, så tror du at du ser en politimann i en politibil. Mm. Men det ikke en politimann i en politibil. Han politimann, han har en politibil, men han har ingen av kompetansen du forbinder med en politimann. Nei, for ofte har de ikke utdannet helt tatt. I det helt tatt, og de har helt andre ideer. Så da, du må ikke forvente det samme. En toller er ikke nødvendigvis en toller. En ministerium for olje og energi er egentlig en stammestyrt struktur som ikke har noe å gjøre med et europeisk ministerium. Så du, det er også en del av den, det arbeidet vi gjør på forhånd, det er å avdekke hvordan fungerer det her i virkeligheten. Hvordan skal vi unngå å bli og lure oss selv, fordi vi tror vi forhandler med identifiserte strukturer. Du ser noe som hjernen din registrerer som noe du kjenner, ja. Men det er noe helt annet. Ja. Kanskje ikke helt klar forklaring. Men, ja, men altså, du ser en politibil og så har lyst til å gå over til å få hjelp, og så får du kanskje det motsatte. Absolutt. Så alt det her må du... Men da handler det med vanvittig erfaring for å ikke trigge situasjoner. Da. Altså, for der kan du, trigge, altså, du kan gå inn og trigge en situasjon som blir farlig uten at du egentlig er klar over det. Hvis, ikke, altså, hvis du går blåøyd inn der, så tror du at du på en måte går inn og har riktig etikk, og du prater med rette folk, og så gjør du det egentlig mye verre for deg selv. Da. Ja, det er hele mitt yrke, og da... ha det preparert på forhånd for folk som kommer, at de ikke går inn i de fellene. Mm. For det er mange feller. Ja. Har du noen ytre konsekvenser som du har på en måte bevittnet der folk har gått det som felle? Og det, bare ja, det som skjer ofte er at de blir robba. Ja. Ja, det er jo det enkleste. Ja. Og det er jo langt bedre at de taper noen tusen dollar enn at de mister livet. Ja. Så det er jo, men kan man bli henrettet i gata liksom? Jeg har aldri opplevd det. Nei. Nei. Nei, vi hadde en del lokale ansatte i Sør-Afrika som ble skutt for mobiltelefon eller for sånne ting. Ble drept? Ja, ble drept. Men jeg hadde ikke, etter at jeg hadde flyttet til Iran, da, min kollega som overtok han, de mistet en ekspertfamilie, da, kone og to barn som ble drept av noen som kom. Men som sagt, det var etter min tid. Ja. Men det er også hele grunnlaget til min jobb, er også å forklare dem at ha lite penger, det er jo helt enkle ting, ha lite kontanter, og hvis det er noen som spør om det, bare gi dem, det har ikke noe verdi. Og da også vi strukturerer ja, da, en som skal reise til land X, det er jo vår oppgave, og da setter det rammeverket rundt hans tur dit, skal være så trygg som mulig. Så han flyr på en flyselskap som vi har godkjent. Han lander på det stedet vi har godkjent. Han blir tatt imot av den strukturen vi har godkjent, og han blir fulgt igjennom av den strukturen. Det er det som er hele målet med vårt oppdrag. Mm. Vårt mål er jo at ting skal gå bra. Ja. Ja. Så hvis det hadde vært flink, som jeg tror det har vært, så har jeg ikke hatt så mye problemer. Mm. Men i de landene der, vi alle vet jo, altså alt av folkemord, sult og undergang som har vært, altså det har vært et vanvittig belastet verdensområde dette der. Og du vil jo på en måte havne midt oppi det om du vil eller ikke i løpet av en lang periode. Ja, klart det. Men som oftest da, som den strukturen vi kjører, det er å unngå å gå ut på landsbygda. Vi har ikke noe der å gjøre. Unngå å inn i konfliktsonen har ikke noe der å gjøre. Nei. Så vårt oppdrag er jo nok en gang unngå alt det der. Ja. Sende han til hovedstaden som generelt fungerer litt bedre. Sette opp et nettverk som gjør at han er beskyttet. Mm. Men hele Afrika lever jo i en helt annen verden enn vi gjør. Mm. Og du kan ofte komme opp for store glasstårn og moderne byer, men det er bare et skalkeskjul under en helt annen struktur som styrer. Mm. Hvor galskap tenker du at Afrika har vært og er? Altså,
det noen andre land eller områder I verden som har vært så hardt belastet som dem de senere tida? Ja, de kommer jo fra langt tilbake. Ja. Det, jeg vet ikke om det primitivt, men det var veldig forskjellig. Ja. Og den forandringen har skjedd veldig fort. Så kulturen, folkesinnet, eller kulturen, har ofte ikke hatt tid til å omstille seg til det moderne samfunnet som har andre referanser. Og det gjør at ting, da, du har hele tiden parallelle samfunn, hvor du har det moderne samfunnet som satt opp som ser ut som våre samfunn. Mm. Og så har de sitt stamme, klan, sine kriminelle nettverk som da fungerer I parallell, ja. Som egentlig driver. Det jo derfor nesten alle afrikanske land sliter. Vi har jo drevet med bistand I 60 år. Vi kommer ikke inn vei. Det mye hat der? Nei. Jeg tror ikke, hat. Blir det konflikt, så finnes det plutselig ingen begrensninger lenger. Da kapper de hodet av hverandre. Ja. Mm. Fordi det er andre kulturelle begrensninger som går inn, og han som da plutselig I det stamme nettverket, når vi tilbake med samhold og alt det her, de andre har ingen verdi som mennesker. Nei. De kan drepe dem uten, det derfor du ser de her forferdelige situasjoner hvor de tar livet av tusenvis og tusenvis og tusenvis av mennesker på noen få dager. For det ingen moralske begrensninger når du kommer I konflikt for å ta livet av han som ansett som de andre. Nå kan vi tenke hva vi vil om det, men sånn det. Mm. Og det gjør at en situasjon som kunne på overflaten se ut som å være veldig fredelig, marked, handel, ting skjer normalt, og så kommer konflikten, og da plutselig så det mennesker som du som en europeer ikke kan se forskjell på. De dødsingen da. Og da kommer machetene ut, og da kommer folkemordet, og da kommer det. Det her går jo veldig fort. Ja, fort, altså det snakk om døgn? Så det... Ja, det snakk om så fort stammelederne har bestemt at nå det krig, så da går det over stokk og stein. Og det kan gå veldig fort. Ja. Og så har du jo tusenvis andre ting som motiverer da. Politiske bevegelser som lover gull og grønne skoger, en forstått undertrykkelse som da skal gi grunnlag for hat og grunnlag for hevn. Økonomiske interesser, alt det der baller på seg. I afrikanske landene en dag I dag så det mye hevn. Altså, det mye hvite gårdbrukere som lever ganske sånn... For der har det vært noe hevn ute og går, altså folk som driver typ farms nede der, som blir oppsøkt og... Ja, du har flere ting. Du har jo land som Zimbabwe, ja, som da gikk gjennom en politisk... utvikling som gjorde at de hvite farmerne ble hivet ut. Det her 90-tallet og tidlig 2000. Mm. Det I dag nærmest slutt. Det ikke noen hvite farmere igjen der. Det du problemet du heller fyller er at folk kommer til Afrika og vil gjøre bra. Jeg husker en tysker som hadde en sånn der prosessfabrikk jeg vet ikke det var noe sånn der sukkerprosessfabrikk jeg vet ikke de plantet sukker og så kom det produkter ut på den andre siden liksom. Mm. Og han investerte og da gifte seg lokalt og liksom ga en jobb til lokalbefolkningen og begynte å få I gang et system som fungerte og da Han var jo tysker, så da kom de og sa, ja, men du må betale litt skatt her, og litt skatt der, og litt avgifter der. Da går jo fortjenesten ned og ned og ned og ned, helt til den dagen han sa, det her går ikke opp lenger. Og da bestemte han seg for å legge ned, og da tok de livet om en gang. Oh, ja. Ja. Så... det sånn som kan skje i det her landet. Så. Der jo på en måte den kulturelle forskjellen, for så hadde de på en måte
hadde de hatt en høyere forståelse for den måten han drev på, så hadde de i hvert fall ikke beskattet han mer enn at han klarte å, ja, den, å skape en verdiskapning i området. Men de blødde det helt ut ja. For å så bare avlive den. For å få i dag er viktigere enn hva som kan skje i morgen. I morgen er mindre viktig, kulturelt. Ja. Nå skal ikke jeg generalisere, men det er ofte et inntrykk du kan sitte igjen med. Du kan si, hvorfor i all verden begår dere de her kriminelle handlingene for å få den fortjenesten i dag? Når du kunne nyte godt av det 10-20 år. Akkurat, akkurat. Og det ser vi ofte innenfor, da, rett og slett, noe som helt enkelt som er svinn innenfor firmaet. En annen del vi driver med, at folk... Forsyner seg av varene? Forsyner seg, det er folk som er ansatt, for eksempel i delavdelingen, forsyner seg av deler, de er helt alene, og det er helt åpentlyst at de kommer til å bli tatt etter 2 dager. Ja. Men de har tjent 150 kroner i dag. At de får sparken i morgen, det er ikke så viktig. Nei. Så, jeg skal ikke vurdere det. Det er, men det er min oppgave å ta det inn til vurderingen i min... Jeg vurderer ikke den moralske verdien i det livet de har. Nei. Men jeg må jo ta det inn i min prosess som en mulighet. Er det veldig stor forskjell fra stamme til stamme, folkeslag, altså fra dem som bor på ene siden til andre elva, på hvorvidt det går an å samarbeide med dem? Nei. Nei? Nei. Like ikke fra min erfaring. Nei. Nei. Generelt samme problem. Ja, så en del av Kongo kan være like utfordrende som den andre delen av det, på en måte? Ja, det, situasjonen kommer til å kommandere, eller kommer til å bestemme hvor du sitter og sånt, så det... Jeg tror ikke, jeg kan ikke huske at jeg har vært ute for at det finnes for eksempel en spesielt ærlig stamme eller en spesielt kriminell stamme. Nei, jeg har ikke inntrykk av det. Nei. Men du må ikke glemme at de lever jo i en sosial situasjon, en økonomisk situasjon som gjør at det er ikke vanskelig for dem å rettferdiggjøre sine aksjoner, for de har veldig lite. Ja, de er i en desperat situasjon. Det var enda en desperat situasjon før. Ja. Det er et annet problem, ja. Men når du jobber der nede, da, så, la oss si at du er, for eksempel om du er i Kongo, eller, altså, du er et eller annet sted, for å på en måte sette opp den strukturen for det selskapet du jobber for, eliminere de risikofaktorer. Men hvordan bor du, hvordan lever du, hvordan ser dag til dag ut for deg da, sånn med sikkerhet? For, altså, du vil også bli kanskje et mål da, for noen av disse gruppene. Ja, jeg prøver jo å unngå det. Ja, du henger ikke med målskiver på ryggen liksom. Neida, det er low key. Diskret. Så i de aller fleste land. Det er jo ikke så lett det når du kommer fra Nord-Norge og er kvit da. Ja, men stikker ut som en. Jeg jobber jo med det, ja. Nei, nok en gang så er vi så heldige at vi er jo ikke utsatt for de verste kriminelle stammeorganisasjonene i de her landene. Nei. Vi har jo et moderne firma som driver med en moderne handel i den moderne delen av landet. Ja. Ja. Da noen gang hvis jeg skal inn og bo en måned, selv om det er mer enn en måned i et land, så vil vi ta inn på det mest beskyttede hotellet. Og så vil vi bruke da de lokale sikkerhetsselskapene som vi har da identifisert, forhandlet avtaler med, så bruker vi dem til å forflytte oss. Mm. Da kommer det noe annet på landet, situasjonen, er de bevepnet, er de ikke bevepnet? Hvordan bil kjører du, klær, altså, bør du dra ut på lokalt marked, altså, må du begrense veldig mye sånne ting? Ja, du vet, drar du ut på et lokalt marked, så spør du jo om problemer. Ja. Ja, jeg har ikke noe å gjøre på det lokale markedet. Jeg kan jo gå der med en del mennesker for å se litt og få litt inntrykk av, men jeg har ikke noe der å gjøre. Vi skal ikke utsette oss for sånt. Det vil jo være en sikkerhetsfaktor og pluss som er helt unødvendig. Ja. Ja, så det gjør vi ikke. Nei. Og det unngår vi. Ja. Ja. Så hele tiden vi går tilbake til det samme, jeg prøver å sette opp prosesser som gjør at jeg ikke er utsatt for disse. Ja. Og så har vi noe som vi kaller da en PSD, Personal Security Device. Det vil si at vi vil helst ha 2 biler med sjåfør, med beskyttende vakter, ja, som da har radio, som da er samkjørt. Det er en av de tingene vi driver og trener folk til å gjøre det, for de har jo ofte biler, men de er jo ikke ofte samkjørte da. Å få disse 2 bilene til å samarbeide,
för att beskydda varandra. Ja. Helst kan de vara det vi kallar B6 eller lättpansrade för ja. Små vapen. Det är inte alltid praktiskt i Afrika med dåliga vägar för de blir väldigt tung. Ja. Men oavsett så det vi alltid prövar att göra och ha de här samarbetspartnerna som gör att vi kan beskydda varandra. Och skulle en gå gärlig så kan vi flykta med den andra och så har vi radio och så har vi telefoner och så har vi allt sånt sammen. Så vi är, det här är lite som betryggande öj eller zone som går runt därifrån sted till sted. Men dig som gammal soldat då, som är vant att ha ena på rekorda, så kommer du ner där och du får personell som inte är så gott trent. Det är på något sätt lite sån magesår hvis du ser att liksom att de har inte en grundläggande uppträning. Dem som ska vara med och beskydda dig. Ja. Dem är inte gott nog. Ja, då kommer ju norrlänningen fram. Mm. Som är väldigt väldigt pedagogisk, tänker och förklarar. Ja. Och det är ju en del erfarenhet det att kunna sätta sig på det nivå och kunna få igenom en besked. Och då liksom, för att säga det enkelt, göra sig vänner med de här folkarna och säga att ja, gutta, välkommen, jag är glad för att jobba med någon och här, sån här ska vi göra det och sån här tänker jag det och så kör vi en drill och så förklarar han att det är väldigt flink men att det kan bli bättre och så drill igen och drill igen. Och är det stort sett mottaklig för att ta lärdom? De är mottaklig för att ta lärdom och de är mottaklig också för att de ser att det har en, det ger en plus för dem. Mm. Och så är jag gärlig med diploma. Så jag kan ju köra 3-4 dagars träning med dem och så lagar jag ett fint diplom som inte är värt något, men de älskar det. Mm. Så får de ett fint diplom och de har genomgått den här träningen och så länge jag är där och följer med och liksom så går det där bra. Och det är något som fungerar till sina begränsningar, men du är ju på en klockekurve hela tiden. Och hela tiden är du nöjd att reanalysera situationen. Okej, nu har jag det teamet, den fungerar lite bättre. Då kan jag ta lite mer risiko i den linjen. Och det, allt det här är ju ett spill med 100 olika effekter som gör att du fungerar bättre eller mindre bra. Och det är hela min uppgave att hålla öga på hur det fungerar. Det är kanske inte så enkelt att förklara. Men... Ja, men jag skjønner poängen. Ja. Så du måste på en måte revurdera situationen hela tiden underveis forhold till vad du har av tillgänglig kunskap eller materiell. Da. Akkurat. Ja. Mm. Och det är då, så sätter vi det på plats. Så läser jag till nästa gång och sätter det på plats och så kommer jag tillbaka igen. Eller folk kan säga jobba för mig gör det. Da. Så då kan du gå in och sätta system på plats och så kommer då på en måte ansatte in och kan då på en måte köra i tåget efter dig. Akkurat. Ja. Och så kommer de folk som jobbar för mig tillbaka och checkar och uppgraderar och håller. Och så då håller vi den här maskinen igång och så analyserar vi risikoen eller trusseln som då gör oss möjlig till att säga risikerer vi fortsatt det här? Vad har vi medikert? Så det är ett hjul som går runt hela tiden. Du pratade på 9-11 och Afrika och så flyttade du över till ett annat land. Ja, så jag huskar ju gott 9-11. Jag var ju i Johannesburg och ut på kvällen så ringde han där fransman som var chefen i firman och vi var ju vi var då kommit upp i 10 anställda. Mm. Så säger han till mig att det är ju förfärligt, men vi kommer inte att bli utan jobb i de nästa 20 åren. Nej. Så då flyttade vi upp ett hack. Började ansätta folk i många land. Och innanför det ramverket så bestämde de mig att sända mig som då överser Midtösten. Samtidigt som jag jobbar för en kunde då som satte upp fabriker i Iran. Mm. Och det blev ju världen upp ner. Iran är ju helt annat. Vad är största skillnaden? Ja, det är en helt annan värld. Ja. Iran är ett otroligt intressant land. Ja. Ett gammalt land. Gammal kultur. Väldigt, väldigt, väldigt stolt och rik kultur och befolkning. Rik i kultur. Ja. Mycket stolthet. Ett land som har fungerande institutioner. Det är viktigt att lägga märke till. Jag snackar om i Afrika ofta så har du inte institutioner som fungerar. Och det är ofta sant i Midtösten också. Mm. Du har den Midtösten som var det förutomvärlden, ser vi osmanska empire på norsk?
Osmanian Empire, tyrkiske, okay. Ja. Jeg tror osmansk, se på norsk, jeg ikke sikker. Ja. Storparten av Midtøsten var jo da under tyrkisk herredømme I flere hundre år. Ja. Har senere vært under britisk eller under fransk influence, og så Iran helt forskjellig. Mange av de landene I Midtøsten har ikke fungerende institusjoner med de problemer vi har I dag. Vi kan komme tilbake til det. Ja. Men Iran har fungerende institusjoner. Gamle institusjoner. Det mener at politimannen en politimann. Ja. Universitet faktisk et universitet, ikke en diplomfabrikk. Ja. De har, så det veldig interessant. Nå det en islamsk stat, ekstremt korrupt, ekstremt skakkjørt. Så enorme problemer. På den andre siden, plutselig så har du nesten ikke kriminalitet. Når du risker å miste en hand eller miste huet, så går generelt kriminaliteten litt ned. Mm. De kriminelle staten. Det din partner. Ja. Så da var det last mer å beskytte det vi hadde av kunnskaper, beskytte det vi hadde av assets, for at de ikke skal nasjonalisere eller ta over. Så det ble jo langt mer politikk, langt mer politisk etterretning, økonomisk etterretning, bygge opp nettverk utenfor og innenfor det statlige apparatet, som tillater meg da å ha følere for å forutse hva som kommer til å skje, forstå hva som kommer til å skje. Med så mange, 51 underleverandører over hele landet, så blir det enormt mye reising for å bygge opp de nettverkene overalt der, for å kunne... Det du legger da underleverandører altså andre typer småfabrikker, råvarer som skal ja. Inn til den fabrikken du skal passe på. Ja, en bil, en liten enkel bil, eller det vi kaller det for, cirka 2500 referanser. Så referanser ikke deler, men jeg vet ikke... startmotoren hva heter det på norsk, ja, ja. En referanse den består av 15 deler men den jo bygd av et firma ja. Og hele ideen med å reise til Iran var det vi skulle gjøre, det vi kaller integration det var jo at vi skulle kunne lage de her I den iranske bilindustrien mm. Så de her delene jo bygd av, de her referansene jo bygd I forskjellige fabrikker over hele landet og kommer da inn og ideen var jo da å investere I alle de her underleverandørene for da å bringe dem, den politiske delen, som ikke økonomisk, den politiske ideen var jo å løfte opp den iranske bilindustrien for at det skulle bli konkurrentedyktig. Mm. Og de her som investerte lokalt for å lage girspaker, vi kunne fortelle han at ja, du kan lage girspaker, hvis du lager virkelig god bilspaker, så kan vi bruke den I India, vi kan bruke den I Romania, vi kan bruke den I Marokko. Så det var liksom, ideen var der, og da det jo veldig viktig å ha gode sikkerhetsprosesser. I de relasjonene du har med alle de... Ja, for da bruker du type energi på å være med å bygge den fabrikken opp. Akkurat. Og da vil du heller ikke miste den energien du har brukt, da, ikke sant? Akkurat, ja. Så da har vi ting som tilhører med, og så har vi sikkerheten for folk, og så har vi akkurat den samme runddansen. Men det var jo veldig, veldig, veldig interessant. Jeg lærte mye om landets historie 7 år, så... Jeg lurer på om ikke det nordmenn som har levd lengst I Iran. Jeg kjenner I hvert fall ingen som har levd lengre enn meg. Nei. Og det også veldig interessant, for der har du også en slags parallell samfunn, fordi at du har regimer som styrer alt som det blir I den islamske republikk, mm. og så har du parallell samfunnet da, som fungerer som normalt med vanlige forretningsfolk, eller da, mer eller mindre korrupte, men hele tiden du nødt til å kompensere med regimet, hva de vil, hva de ikke vil, hvor langt kan vi gå. Så det komplisert. Mm. Og selvfølgelig ikke noe alkohol og hijab. Og, ja, du må gå med det? Nei, jeg går ikke med hijab. Alle ansatte må gå med hijab. Utallige ganger måtte jeg komme dem og kontrollere. Jeg måtte hente sekretærene mine på politistasjonen, for de hadde vært usømmelig kledd. Ja. Og da torde de ikke å ringe til foreldrene eller familien, så de ringte til meg, så måtte jeg komme og hente dem. Og det gikk bra da, for det var jo utlending. Ja. Iranere elsker utlendinger. Så du ikke forhatt der? Overhovedet ikke. Jeg har aldri,
har mött enkelte islamister inför regimen som inte liker oss. Ja. Det ska vara helt klart. Men generellt i befolkningen älskar utlänningar. Det är väldigt gott mottaget överallt. Ja. Ja, där kan du gå runt i gatan. Oh ja. Ja. Oh ja, inte något problem. Ja, det, som i alla städer finns det. Jo, jo. Ja, men nej, det är inte något problem. Du blir mycket gott mottaget. Det är, som sagt, efter några år så gifte jag med iransk dame som är kona mi och hvis hun kjører fort problem med iranske damer så får hun masse og blir ofte stoppet og får bot ja. Det ikke det så mye men hvis jeg sitter på så får hun ikke bot for jeg utlending og det nei, eller hvis jeg kjører, jeg har aldri fått fartsbot det bare å si nei da, du må kjøre rolig ja. Velkommen til Iran så kjører vi det så det så du trives der nede, Sonja? Ja, och ja, det regimen är ju lite speciellt regimen där, men ja. Det blir nog värre och värre. Det är ju några år sedan jag var färdig där också. Men ur ett säkerhetsperspektiv så var det ett helt annat typ jobb. Upplevde du situationer där nere som blev varma? Och ja, vet du, vi hade ju då Ahmadinejad blev valt i 2009. Mm. Så var det ju en stor kris då de hade valg. Det blev ju rätt och slett krig. Det blev ju nästan borgerkrig i gatan, vet du, när iranerna till slut började att demonstrera. Vi var väldigt nära att evakuera. Men det är klart evakuera är svårt. Vi har en fabrik som spytter ut 51 bilar i timmen. Ja. Vi skrev 7-8 miljoner euro i faktura varje dag. Ja. Stopper du då? Så kostar det. Och då blir vi sittande där och funderar och ser varandra i ögonen och liksom vad ska vi göra? Och jag tog chansen på att det här skulle roa sig ner och det visste sig vara rätt. Ja. Så det gick bra. Men det var ett par vanskliga dagar. Ja. Vi hade flera ansatte som blev drept och inne på fabriken eller ute i gatan eller? Ja, ute i gatan med folk som var ansatt hos oss. Ja, för då flög bara folk på varandra. Ja, ja. Ja. Och så bestämde de sig för att mobilisera milisen eller heimevernet kan du säga. Si. Okay. Då var det plötsligt massa av våra ansatte som blev skjutna och kontrollera demonstranterna. Så de måste ju förhandla att det inte skulle ske och ja. Så det var ganska intressanta dagar. Och sen gör den sån förhandling, är det så in på i kommunstyret håller det på sig eller politisation eller? Ja, du må in till det vi kallar VHRSAT som är ministeriet för säkerhet och kontroll. Och då brukar nätverket ha uppbyggt för att säga du de gutarna har behov för. Jag känner att de är under press. Vi är klart att hjälpa dem på andra måter hvis de skulle ha. Du må lage en hel diskussion. Du har aldrig sett dem till väggen. Det så du må liksom in på knäna lite och liksom säga kan inte de hjälpa oss med det och se om vi kan hjälpa dem och så går det så går det inte. Men det gick bra. Vi klarte å unngå å stoppe. Ja. Hva sitter en av minnet liksom, på de 7 årene der? Wow. Altså, hva er det du på en måte kommer til å tenke på når du blir gammel? Et liv 18 timers arbeid hver dag. Det som er vanskelig med industriell produksjon og i sånne vanskelige land er jo at du er hele tiden på knivveggen. Noe skjer hele tiden og du må ta avgjørelse hele tiden ja. Tar du feil avgjørelse så går det til helvete ja. Så jeg husker Iran som et fantastisk land med fantastiske mennesker men jeg var hele tiden i krise ja. De ligger der klokka 1 om natten ja, men nå har skjedd, hva bestemmer du? Ja, bestemmer du, ja. Det, men det tar på med årene ja. Så det sliter ut på en måte som er litt spesiell. Så jeg sitter tilbake med minnet av fantastiske fjellturer, gå på ski, stå på ski. Iran som turistland, en av verdens eldste kulturer. Utrolig interessant å besøke. Jeg oppfordrer alle til å gjøre det. Er det nå i dag også? Ja. Å ja. Det er ikke noen problem, ja. Det er ikke noen problem å reise dit som turist? Nei, du blir veldig godt velkommen. Ja. Det skulle gå bare bra.
Ja, for oss på Bergut, så Iran, Irak, altså alt blir liksom en gryte for oss. Det veldig vanskelig å skille. Men jeg skjønner jo at skille jo enorme. Å ja, Irak noe helt annet. Det heter liksom Iran, Irak, og så man tenker liksom at det Iran en flere tusen år gammel nasjon, som stort sett sitter i de grensene han har gjort i tusenvis av år. Det ikke så mye utvikling. Har en kultur, et språk, en historie, et folk som stort sett 99% shia-muslimer. Noen kristne, ortodoxe armenere, jeg tror de har 20 000 jøder igjen, men stort sett homogent. Ja. Nå finnes det folkeslag, kurdere, baluch, det finnes en del araber i sør og sånn, men stort sett en homogen befolkning. Irak et resultat av det osmanske empiret. Ok. Ja, så det var underlagt Tyrkia. Ja. Ja, helt til i 1920, hvor britene tok over for noen år. Det en større mix av forskjellige kulturer. Araber, sunni-muslimsk, araber, shia-muslimsk, kurdere og en del andre småting. Det lappeteppet som bygde nasjonen Irak ikke så åpent lyst som Iran. Nei. Iran en nasjon. Det ingen som... Vi kan ha alle mulige meninger om regime, men det en nasjon. Ja. At Irak en nasjon, alle vil jo fremheve det som en nasjon, men det sitter langt mindre. Derfor har du større konflikter. Mm. Hvem skal ha makten? Hvordan skal vi styre det her? Og derfor får du disse konfliktene som vi ser i dag. Ja. Syria blir mye av det samme, men på en annen måte. Vi må ha 10-15 podcaster hvis jeg skal forklare alt det der. Hva tror du det kommer til å bli av Irak? Altså, vil det stabilisere seg? Det har jo. Jeg har ikke noen stallkule. Det skal jeg være forsiktig med for å si i fremtiden. Det har jo til en stor grad stabilisert seg. Vi har fortsatt vold. Vi har fortsatt store interne konflikter mellom folkegrupper og mellom interessegrupper. Men de har jo i dag en regjering som fungerer mer eller mindre. I hvert fall fungerer. Jeg tror jo ikke at det revolusjoner som gjør mirakel. Jeg tror jo det at det beste som kan skje er en langsom forbedring over 30 år, hvor vi oppdager en dag at nei, det jo et land som et annet land. Så det tror jeg det beste vi kan håpe på. Men USA har jo vært mye der. Og... Ja. Jeg klarer fortsatt ikke å forstå hvordan de kunne rettferdiggjøre å gå inn der, men det en problem. Ja. Ødela det mye? Ja. Irak var jo en nasjon under Saddam Hussein og hans regime. Han hadde jo en kontroll på det, med et regime som undertrykket, som de facto i alle de her landene som aldri har hatt en demokratisk base, fungerer jo sånn. Og det forsøket på nation building har jo feilet fullstendig i Afghanistan. Og Irak, ja, jeg skal ikke si at det verre eller at det var bedre før. Det var jo de som var med og de som ikke var med. Og det, så jeg tror jo den løsningen å gå inn i Irak i 2003 var jo helt idiotisk. Men det er jo sikkert de fleste deler jo det med meg. Hadde det vært bedre i dag? Nei, det hadde vært et diktatur. Brutalt og undertrykkende, men det hadde vært mer under kontroll. Akkurat sammen med Libya, akkurat sammen med alle de andre. Når du åpner opp den boksen, du går, som vi sier, du går rett fra, uansett fra en arabisk vår til en islamsk vinter uten en dag med solskinn. Ja. Det det som problemet, at du kan ikke åpne opp de her landene og tro at nå skal de bli demokratisk. Hvis du åpner opp, du tar bort diktatøren, som alle synes sikkert er bra, hva kommer det etterpå? Det finnes ikke noen struktur. Det blir islamsk struktur som tar over med en gang. Det går bare noen uker. Og sånn er det. Hva tenker du om Afghanistan?
kjenner mindre til. Jeg har vært et par ganger. Jeg har ikke jobbet der, så jeg skal ikke prate om ting jeg ikke kjenner til så mye. Men det blir ikke mer håp der. Jeg ser at vi har fått besøk av Taliban I Norge. Ja, det var ganske fantastisk. Ja. Regner med at du synes det var bra. Ja. Du vet, Norge et lite land. Mm. Vi et lite kaldt land langt nord oppe I Europa. 5 millioner mennesker. Vi har ingen betydning I verden. Alt vi har vi har en utenrikspolitikk som I min mening da helt forskrudd fordi at vi vil være store. Vi stormannsgale. Ja. Og vi ser jo det overalt. Nå unngår jo jeg generelt det norske ambassadesystemet, men vi har hatt en del meget gode ambassadører rundt omkring, skal jeg ikke si det. Men det norske UD jo noe som skapt for å skape arbeid og karriere og finne liv for de folkene som jobber der. Ja. Det har jo ikke noe fordel for Norge som nasjon å finansiere Taliban. Nei, Taliban, hva det liksom? Hvorfor skal vi... Ja, hvorfor det ikke den røde halvmåne, Red Crescent I Saudi-Arabia, de kunne hjelpe Afghanistan. De har masse mer penger enn Norge. Ja. Kina har muligheter. Ja. Pakistan har muligheter til å hjelpe Afghanistan, de som har støttet Taliban I årevis. Nei, vi skal invitere dem opp her. Men det bare for at vi skal se bra ut. Det bare for at vårt UD skal se bra ut og få... Men, altså Taliban, altså det jo på en måte det vel en gruppe som ikke nødvendigvis har en sunn oppførsel til hvert tid. Ja, det jo helt forferdelig. Nå, som jeg sa, jeg kjenner ikke Afghanistan bedre enn generelt, Nei. Så jeg skal være forsiktig. Mange I Norge som kjenner Afghanistan bedre enn meg, men Taliban ikke en organisasjon. Nok en gang så kommer vi tilbake det her at vi ser noe som vi tror vi identifiserer. Mm-hmm. Politibil, ministerium. Taliban ikke en strukturert organisasjon. Taliban kan være så mye rart. Mm. Det en løs struktur av forskjellige interessegrupper i det her landet som har tilfelles at de har en religiøs ekstrem fortolkning av hvordan samfunnet skal være. Mm. Men det jo økonomiske politiske interesser, lokalpolitikk og alt sånt der. Og de, jeg klar til å vedde ganske mye på at du kan ikke forhandle med Taliban. Nei. Du kan forhandle med 5 typer fra Taliban, men det betyr ikke at de andre 300 000 enige med det de sier. Nei, for det ikke en struktur. Det ikke en struktur. Så vi må ikke gå I fella og tro at vi skal handle med dem som vi forhandler med Russland om gråson og økonomiske zoner I nord. Det bare tull. De har ikke den strukturen. Så hvorfor vi hiver oss på den, det vet jeg ikke. Det frustrerende å se, synes du? Ja, det veldig frustrerende. Det politisk korrekthet. Jeg ferdig med å ta livet av oss. Jeg hadde en interessant, ja, flere interessante situasjoner. Et annet land I Midtøsten, som jeg var for noen år siden, så fikk jeg besøk av 3 sånne der elever, eller sånn som tjenestegjører på norske ambassaden I 6 måneder. De gjør det siste året, de skriver mastergrav, og så kan de lære litt sånn og sånn. Og de kom på besøk I firmaet vårt, og jeg ga dem en ganske dyp briefing om landets historie, politisk, kulturelt, religiøs, hvordan maktstrukturen fungerer I dag, hvorfor det sånn, hvorfor det skjer, hvorfor det ikke skjer, og sånn. Og de var jo veldig interessert, men men du kan ikke si det. Nei. Han sier, jo, men jeg kan love deg, jeg kan si det, og jeg kan også love deg at det sant. Ja. Ja, men vi kan ikke gå tilbake og si det. Nei. Politisk korrekthet gjør at vi blir ute av stand til å se realiteten som den Ja. Vi skaper en annen realitet. 2 + 2 = 5, liksom.
Ja, ja, akkurat. Eller finne på et eget svar på ja, en regnestykke. Det blir vi politisk korrekthet tvinger oss til å ha det inntrykket som passer best det vi ønsker å se. Og da går den virkelige verden rett til helvete. Mm. Og du ser det her nå, i min mening, det er høl i huet og sette noen skjeggete tullpeiser fra Afghanistan og Taliban opp på et fly her. For de skal forhandle. Men de skal forhandle. Ja. Vi skal gi dem penger. Det ikke noe forhandling i det. Nei. Nei. Så av politisk korrekthet for å se bra ut, så behandler vi dem som en organisasjon som ikke eksisterer. Vi fortolker det som at de har noe de kan forhandle om, som de ikke har. Så bringer vi dem til Norge, så leker vi at det her er statsmenn. Så vi gir dem status av, som statsmenn som de ikke har. Alt for at vi skal kunne se bra ut. Hvor jævla dum i høyet må du være? Jeg vet ikke. Jeg blir litt vulgær, unnskyld. Men, ja. Så lenge vi er blokkert inn i den politiske korrektheten, så går det bare en vei. Ja, for det er noe med, altså i de der landene der nede da, som har på en måte helt andre problemstillinger enn vi har her i Norge, så drives det veldig mye av korrupsjon. Altså det er mye korrupsjon. Ja. For å få ting til å funke. Men da vet du litt hva du har å forholde deg til da. Ja, og det er jo nøkkelordet. Nå skal ikke jeg drive en sånn samfunnsvitenskap og lage forelesning her, vet du. Men alle disse landene er begrenset. Begrensningen går i ett nøkkelord. Det er korrupsjon, jeg er helt enig med det. Ja. Korrupsjon som gjør at institusjonene ikke fungerer som de skal. Ja. Og det er jo der vi er heldige i Norge for øyeblikket. Ja, har vi ikke korrupsjon i Norge på samme måte? Eller? Jo, vi har mye korrupsjon i Norge, men den er annen. Den har mutert. Vi har blitt kvitt den gamle lakse korrupsjon, og så har vi institusjoner som fungerer bra med at de leverer en tjeneste. Vi kan snakke om norsk korrupsjon, men da trenger vi 3 timer til. Men korrupsjon i disse landene er fortsatt det vi kan kalle mer primitiv. Min onkel, så skjer ikke de investeringene, og så er det for uttrykt. Og så gjør det at økonomien kommer ikke i gang. Hvor mange norske firmaer vi hadde? Vi hadde store telekommunikasjonsfirmaer, vi hadde oljefirmaer, som har endt opp med milliarder i bot i korrupsjonstypiske land, fordi at de går i fella. For disse landene fungerer på en annen måte. Men tanken min er jo på en måte at så lenge vi vet at de landene styres av korrupsjon, at det er et nøkkelord, og så er vi som Europa eller Norge, eller hva, altså, så er vi inne og har type forhandlinger og leverer ut penger. Er vi ikke en del av et korrupsjonssystem da? Selvfølgelig er vi det, men... Så på en eller annen måte så gjør det jo meg og deg og korrupte som er skattebetalere her? Ja, men vi er korrupte til 1000, men vi har en glasur på som sier at vi er politisk korrekt. Vi hjelper. Kanskje 1 million barn kommer til å dø i Afghanistan hvis ikke vi gir penger, tar bilder, vise hvor god vi er. Så vi vil ikke vise frem at andre kan gjøre det bedre. Jeg snakker om Red Crescent, om Kina, om alt det der. Nei. For dem er ikke interessert opp til. Ja, det skal du ikke si. Jeg tror nok det at jeg jobber mye med saudiarabiske røde halvmåne. Røde halvmåne, det er jo samme som Røde Kors, ikke sant? Ja, og de har jo en del krav til religiøse regler, men du får hjelp. Ja. Jeg driver med mye uhjelp dem, altså det. Så de kunne sikkert være en støtte, men det er jo ikke det som er målet. Det er jo der vi kommer inn i den norske, i min mening, korrupsjonen. Ja. Målet med å få de her folkene i privatfly opp hit, er jo ikke å beskytte de sultne barna i Afghanistan. For hvis vi vil gjøre det, så er det bare å sende ned mat, eller organisere det på en annen måte. Mm. Det vi vil gjøre her, er jo å se bra ut. Det her er jo bare for glorien til utviklingsdepartementet og de menneskene som har organisert det her. Det er jo bare for at de skal se bra ut. Mm. Det finnes ingen annen grunn til det. Nei, jeg har jo tenkt mye sånn den der gamle ministeren vår, sånn Jensemann, som da havna liksom som toppsjef i NATO. Og så ble det sånn der, hvordan fikk han den jobben egentlig?
Hva kostet det norske? Altså, jeg vet ikke. Det må jo være noe byttehandel der. Hadde jeg ikke allerede da? Nei, men det, da, du kan jo begynne å lure da. For hvilke kvalifikasjoner hadde han egentlig den jobben? Nei, men, han har styrt et land på 5 millioner, ja. Som har tælet halve året. Men det er gutteklubbing grei. Det er en moderne korrupsjon. Ja. Så, nå skal ikke jeg legge meg ut på noen sånne dype analyser av det. Det er litt utenfor mitt ekspertiseområde, men... Du har jo sett mange land da, og sett systemer komme og gå og falle og vokse opp. Mm. Du må jo, altså, noen ganger så får du da på en måte det bird eye, og du ser litt fra utsida, for du har sett trender og utviklinger før. Mm. Og det gjør jo at du er på en måte, i hvert fall har lov til å ha din mening da. Eller? Ja, men du blir jo nødt til å bare smile, for vi ser jo hvor ser på strømprisen. Ja. Alle visste som var litt oppegående visste jo at dette kommer til å skje, men de sa jo det, nei, det er bare populistisk, hold kjeft, det skulle bli så bra. Men prosessen er ofte det samme. Vi skal gjøre noe for det skal bli så mye bedre. Mm. Og vi lover det gull og grønne skoger, klima, whatever. Mm. Alt skal bli så mye bedre. Mm. Ja, det er, vi har en fantastisk idé, den skal bli så mye bedre. Jeg har en plan, ja. Egon. Og så setter vi den i gang, og så blir det ikke bedre. Men for det blir ikke bedre, men da er det noen andre sin feil. Ja, ja. Det er markedet i Europa. Ja. Det er grønne skiftet. Ja, ok. Og så går det over sin tid, så stabiliserer det liksom, for vi aksepterer, vi er jo bare svelget under, vi vet du. Ja. Så blir vi vant til høye priser. Og det neste som kommer til å si at dette, men... Vi er jo så rike uansett. Vi fortjener jo egentlig å betale litt mer. Ja. Er det ikke din plikt? Ha? Og det er normalt det, at vi betaler litt mer, for vi er jo så rike. Mm. At vi betaler mer enn Tyskland i strøm, for det er normalt. Mm. Og når det går en stund, og neste lag som kommer blir at du fortjener det. Du fortjener å betale mer. Du fortjener å slite litt, for du som en sånn hvit nordmann, du fortjener å slite litt mer, for at det er mange som ikke har vært så heldige som deg. Mm. Så du fortjener faktisk å ha den høye strømprisen. Mm. At det er mine venner som casher inn, det vil ikke jeg prate så mye om. Nei. Men du fortjener det. Ja. Så det kommer om noen måneder. Ja. Du får bare vente og se. Ja. Nej, det är det var en av de stora politikerna som var i förhållande med årsavgift på bil. Mm. Så till början så var det kallt eller veiavgiften var kallt en lyxskatt för det var ju inte vanligt att ha bil igen till början. Och så var det väl uppe då i Stortinget eller något. Mm. Och så säger de att nu detta är ju inte en lyxusgrej alltså det är något vi brukar faktiskt för vi har ett långt land vi måste flytta oss arbete och så vidare. Så dette er en folkelig greie, og da ble det liksom, jeg mener at det ble sagt at det er viktig å tukte og lære de norske folk at de skal betale avgifter. Mm. Så da kalte de det veiavgift, i stedet for å ta den bort, for det var egentlig ikke et argument fra han, men for at du og jeg skal skjønne at vi må betale for ting, så beholder vi den. Nå bare bytter vi navn på det. Du fortjener det. Fortjener det. Så det som er interessant er at de pengene du betaler i strøm mer i dag, de går et eller annet sted. Mm. Ja, det sier seg selv. Altså, den blir ikke borte. Nei, for du har jo en kost på produksjon. Ja. Ja, og så hvis du da har tredoblet prisen på salget, ja. Så produksjonen har ikke blitt noe dyrere. Nei. Så et eller annet sted, når du og jeg betaler, så går jo de pengene et eller annet sted. Da. Ja. Og de som tjener på det, ja, jo staten for en god del, men det er bare BNF. Mm. Det er de som har gode... De som i mange år hadde hatt gode lobbyvirksomheter, og som har sagt at det her er viktig. Mm. Det her skal vi klare. Det har jo pågått i flere år. Mm. Og alle så det jo komme, men de har jo, og de smiler hele veien til banken. Mm. Ja, for pengene blir jo ikke bare borte. Nei. De klarte jo, Norge gikk jo rundt uten de pengene før. Så det er ikke noe at Norge legger seg på kjølen hvis vi ikke... Det er jo firmaet enkeltid videre som tjener noe grassalt. Mest sannsynlig. Ja, og spesielt utbyggingen er det jo du som har betalt med nettleie. Ja. Ja.
Men nu, jag är inte specialist, jag ska inte... Men det är ganska intressant. Ja, jag syns ju det är helt latterligt. Jag syns det är helt latterligt och jag är väldigt glad för att jag hoppar på att du vet den här evolutionen i teknologi och i social media och media generellt över de sista 20 åren. Jag tror vi är i en startfase och jag hoppar att det här det är klart att det är en massa information som kommer på bordet. Vi sitter ju med bakoversveis hvis vi följer med på allt. Ja, men hvis du tar den informationen som inte är kallad mainstream då, så är du konspirationsteoretiker. Ja, men så på en eller annan måte så har de suppressat, de har satt på en lyddämper ja. På det, den öppningen av den informationen. För hvis du och jag sitter och pratar som du gör nu så är vi koko-pip-pip, ikke sant? Ja, ja. Men det var dit jag ville. Det att när du får all den informationen ut på det marknaden så är du med dritt. Såklart. Ja. Och det är där vi måste lära nästa generation att skille. Mm. Jag tror det är viktigt för vi kommer att bli allt för mycket information om allt för mycket rart. Och det vi måste lära är att skille och få vänta på nästa generation av journalister som blir mer sån som går i detaljer för att finna en måte att finansiera det på vet jag inte hur ni gör det. Men hvis vi kunde finna journalister som gick liksom in och kunde förklara och visa historien bakom ja här och här ligger pengarna nu på ja, den och den konton. Ja, och han snackade med statsministern den månaden året och där och där sånt sånt. Ja, men vi har ett sån där men poängen vi har på måte på en eller annen måte godtatt da, så hvis jeg får høre det fra VG eller får høre fra ditt så har de på en måte hatt et monopol på de riktige nyhetene mm-hmm. så hvis det noen andre da aviser eller noen andre som deler noe altså folk som kan sitte midt oppe i gryta sitte som direktører, komme med klar informasjon om ting så blir de bare feid av bagen for NRK eller VG eller TV2, dem har sagt det og dem har monopol ja, i hva som rett og alt annet skal være fake news men de dør ut Ja, jeg tror de kan vel ikke overleve. Hvis du går, det er veldig morsomt, det VG er jo interessant. Hvis du slår opp på hovedsiden på VG nå, uten å være abonnement, ja. Så den hovedsiden er jo på norsk, generert, skapt ja. Av mennesker selvfølgelig, men den er også skapt av algoritmer som... Clickbait. Det, mesteparten er det jo clickbait. Så det er jo, jævlig mye sånn skremselpropaganda. Ja, men, det har vært helt ekstremt et par år nå. Ja, men det er problemet. Det er ikke fordi at de vil lage skremselspropaganda. Det er fordi at skremsel skaper klikk. Ja. Det er ikke noe... Hvis jeg skriver i VG, ja, i dag blir 100 000 mennesker i verden ut av fattigdom, så, ja. Så det blir ikke noe klikk. Hjernen vår er programmert til å reagere på katastrofer. Därför lagar de katastrofer i covid. Det är ju katastrofer på katastrofer på katastrofer. Klimat är en katastrof. Ja, nu är det Ryssland och så. Ja, ja. Det är hela tiden. Hela tiden. Men det är bara för att du ska klicka. Och, men skönner de inte att de skadar sitt eget folk med det? Ja, men vad är VG? Och beklagar VG. Jag har inte något mer mot ja. VG än någon andra. Men vad är VG? Det är ett firma som ska tjäna pengar. De ska ge den riktiga informationen. De ska få det att klicka. För det skapar pengar. Så det är en ny förretningsmodell vi står överför idag och den är väldigt intressant. Jag tror inte den kommer att leva väldigt länge för att det kommer andra media som kommer till när det blir enklare att få finansierat eller betalning. Den dagen vi klarar att finna en lösning som gör att vi kan mycket enkelt betala för den information vi finner värdefull så kommer det här att spräcka. Men da må vi lære neste generasjon og filtrere hva som er interessant og hva som egentlig er bare tull. For det er et problem, det er helt sikkert et problem. Ja, og så må vi lære oss. Altså, det er jo veldig mange som er med å styre landet her, da, som gjennom flere år, og spesielt nå de siste årene, har blitt tatt i gjentatte rene løgner. Og det er ikke nødvendigvis bare sånn litt sånne hvite løgner. Altså, det har vært sånne løgner som, om det er strøm eller ditt eller da, altså, det er folk som blir tatt i å juge rett ut, som påvirker oss. Både syken vår, livet vår, alt. Så blir de tatt i rene løgn, men så fortsatt så bare går det 2 uker.
Mm. Og så bare serverer han en ny løgn eller et nytt forslag, og så bare, ja, får vi høre på det da? Mm. Og så det blir sånn, nei, for han gjør om det, eller hun gjør om det, det var en ren løgn, det gikk ut over meg og familien min. Mm. Og da mener jeg, da liksom den der, den troverdigheten, den social standingen vi har pratet på tidligere, mm. da kredibiliteten deres egentlig ødelagt, men fortsatt så godtar på en måte du og jeg og folket at de skal få lov til å ljuge for en tiende gang, og så, ja nei, vi får gjøre det de sier, vi må, dette følger vi, ikke sant? Ja, men jeg tror at pressen går ut og sier og bruker et aggressivt ord som politikerforakt. Ja. Det skal jo være et sånn stygg ord nå. Vet du, man prøver jo ofte å forandre verden med å forandre ordet på ting. Vet du. Ja, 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 ja. Det kommer til å bli mer og mer vanskelig for politikerne å dekke over. Ja. Og vi får mer og mer alternative løsninger. Og det kommer til å bli vanskelig. Løgnene kommer til å bli slått opp andre steder. Mm. Det er mest manglende erfaring og en inkompetanse som katastrofal. Mm. Norge jo et lite, rikt land, så vi har jo alt legger jo direkte for broilerfabrikken. Mm. Det jo ingen som har erfaring, virkelig erfaring innenfor boliger. Det jo noen som fantastisk, ikke la meg si det. Det jo noen som har virkelig gode og virkelig kompetanse. Men veldig mange har ikke kompetanse i det hele tatt. Og da går det jo som det går. Så lenge vi rik, så kan vi dekke over og bare tape milliarder og si at sånn er det. Pennestrøk, og så prøver vi en gang til. Men hadde det gått? Ja, jeg ser hvor det jeg har litt inntrykk av at det var kanskje like dårlig før, men vi visste ikke om det. Ja. Og det vi opplever i dag er jo at vi får informasjon og ser, oi. Og det er jo første nivået. Så jeg tror nok vi kommer til å se omvaltning i forandringer i det politiske systemet altså i årene som kommer. Spennende tid vi lever i. Ja, jeg ikke så kritisk. Det er jo latterlig, men jeg har godt håp. Ja, håp er viktig også. Ja. Jeg tror vi legger opp til en episode 3. Ja. Og så for nå avslutter vi egentlig i Iran. Ja. Og så går vi videre derifra. Ja, vi kan gjøre det. Og så, for da tror jeg vet ikke hvor lenge vi har kjørt, det tror jeg. Det ingen stund. Idé. Nei, ikke. Så da gjenstår det egentlig bare å takke lytterne for at dere har hørt på. Tusen takk, og slite med den nordlendingen. Jeg håper dialekten min ikke har vært for vanskelig. Det går helt fint. Tusen takk.